Og da må du si til de gutta at sorry, dere må få dere en jobb, ass. Det er ikke, ikke noe sant. Mer penger igjen. Og det er vanskelig, ikke sant? Ja, ja, fantasien tar fantasien feiler. Fat Joe gjorde det. Ja. I en periode hvor det var, man følte at han hadde liksom 150 stykker på teamet sitt, og alle var der for pengene hans. Ja, ikke sant. Så bare kalte han inn til et møte og bare sa sånn, vet du hva, beklager å skuffe dere. Vi er broke, ja. Så vi må nødt til å legge ned ditten og natten. Dere som er homies, det er bare å være med videre, liksom, men dere får ikke... hypen er dessverre over. Ja. Og så gikk det sånn 6 måneder, og så sa han sånn, det er masse penger. Så ja. Dere 4 som er igjen, dere er med for alltid. Cleverest. Og de gutta er med han fortsatt da, 25 år etterpå, liksom. Der ser du, altså. Ja, ja. Der ser du. Fan, det skal jeg begynne å si til alle vennene mine. Nå som jeg har så god råd for en gang skyld, så skal jeg si sorry, så jeg har ikke god råd lenger. Ja, let's go. Det er over og ut. Nei. Ok, vi må lage litt podcast. Let's go. Halvpodden. Først vil jeg si shoutout til Rimfrost, Black Diamond og Later Hater. Takk til Lucky Barber i Porsgrunn. Og takk til verdens beste lydmann, klipper, produsent og alt det greiene der, Roy. Hvis du ikke har vært på oslosuger.no og kjøpt t-skjorte, så burde du gjøre det. Det er utsolgt, vet du. Jeg tror t-skjorten er utsolgt nå, men ja. Vi har kanskje, når den her er ute, lansert noen nye spennende ting med Rimfrost. Å, se på her. Ja, ja. Dagens gjest er et av de navnene som kommer opp nesten uansett hvem du snakker med, om det er gamle rap-legender, de unge inspirerte kidsa, eller onkeren din. Fra starten i Breaknecks til forfatterdebut og det norske teatret, fra Pørny til Blodsbrødre, til blokk, han har vært en selvsagt gjest på podcasten nesten siden før vi startet. Velkommen langt på overtid. Fela, hva skjer? Hvordan er livet? Flo! Går bra, takk for invite. Nei faen, det skulle bare mangle. Veldig hyggelig podcast, jeg synes det er veldig hyggelig å være her. Jeg er veldig fan av veldig fan av podcasten, det må jeg bare si. Jo, vi er veldig fan av deg også. Vi har jo lyst til å gi deg den ekte isopodden experience da, så det kommer jo til å være et kaos mest sannsynlig. Men vi kan jo prøve å starte på starten den gangen her, og så ser vi hvor det går igjen. Ja, du har sagt det i hver episode. Ja, det går aldri. De siste 6 episoder nå, altså. Men jeg har jo lyst til kanskje liksom begynne med Breaknecks da. Ja. Hvis man kan kalle det starten på en måte. Det er starten, ass. Vil du liksom fortelle kjapt sånn hvem Breaknecks er, hvordan dere møttes, og hvordan det liksom ble en greie? Ja. Det startet jo ikke med meg. Det var broren min og Eskinder som startet Breaknecks, ja. Så broren min var besøkte en venn som gikk på folkehøyskole, og så ble de kjent med en annen som gikk på folkehøyskole på den samme skolen. Han også lagde musikk, og så linket de opp en helg for å liksom bare henge, lage litt musikk, skrive sanger. Endte de opp med å lage 2 sanger. Så de 3 var på en måte grunnlaget til hva som ble Breaknecks. Så broren min tok den turen til folkehøyskolen et par ganger, lagde noen låter, og så når han kompisen var ferdig på folkehøyskolen, flyttet tilbake til Groruddalen, så var det liksom sånn naturlig at de møttes og jobbet liksom i studio for å jobbe mer. Så de 3 var egentlig Breaknecks først, og så drev jeg og jobbet med en som heter DJ Michael Cito her i byen. Han lagde beats for meg og en som heter Chino. Så jeg og Chino var Degos, parallelt med at Jonathan, eller broren min, startet Breaknecks. Ja, ja. Så broren min hadde en gruppe, jeg hadde en gruppe, og så gikk det kanskje 1 år eller noe sånt, hvor vi liksom begge lever vårt liv, og så bare viser han meg en låt, og så bare viser jeg han en låt, og så sier han, jo, fett, kult, skal vi kanskje lage sanger sammen til slutt. Så var jeg i studio med dem en gang, og så lagde vi 3 låter, og de 3 låtene, det var liksom de låtene som gikk på repeat hos vennegjengen vår, og da ble det naturlig at de spurte om jeg ville være med i Breaknecks. Og så ble jeg med, og så sa jeg til de at dere må hilse på en venn av meg som heter Edvin. Edvin lager beat, han er med i en gruppe som heter Equipe OC med Philip Emilio, og han er Helfner. så Edvin var i gruppe med de 2. De var i Equipe OC. Degos var i samme studio med DJ Michael Cito. Så det var 2 grupper og en DJ som på en måte var og hang i det studio. Så jeg sa til Breaknecks, dere må hilse på Edvin, for han er jævlig flink. Han er 13 år og lager beats og mixer og har studio hjemme, liksom. Så tok vi en sånn session. De elsket Edvin, og Edvin bare var sånn, dere er kule.
Og det var liksom starten. Men er ikke det viktig noen ganger? Hvordan det må på en måte litt organisk skje? Jo. At, den, at kanskje man prøver ut forskjellige ting, og så ser man at okay, kanskje han ikke, det mennesket funker kanskje ikke så bra med de andre folka her, men kanskje hvis vi kunne gjort noe sammen, og så de kunne gjort noe sammen, og så får man litt den der... Det må liksom skje litt sånn naturlig på en måte da. Ja. Det er mye vanskeligere når man er sånn der, når man skal sette opp en ting som bare er sånn, ok, nå skal vi ha en rap-gruppe, dere tre, dere er en gruppe, liksom. Ja, men det er force-ting, det. Det er liksom men sånn var det ofte når man kom fra mindre byer og sånn. Nei, det var sånn der, hvem rapper? Det er to andre. Så okay, de må bare sette sammen. Da er det en gruppe her, liksom, ja. Er det, liksom. Skjønner. Du har ikke noe valg, det er ingen å velge, liksom. Ja. Mens i Oslo så var det litt annet miljø på en måte da. Ja, jeg tror venner som hadde liksom felles interesse, var, det var lett for dem å finne hverandre på en måte. Ja, ja. Og hvertfall hvis man, som på Haugenstua, så var det liksom sånn, hvis det var en som rappet på Haugenstua, så visste på en måte alle om det. Ja. Fordi da var det liksom sånn, han rapperen. Hvem er den beste rapperen fra Haugenstua? Fra Haugenstua? Sånn ever? Ja. Broren min. Ja, ja. Ja, det er sånn det må være. Det er bra. Jonathan. Det er akkurat sånn, det, du kan ikke svare noe annet. Nei. Jeg holdt på å si Jesse Jones, altså. Ja, men det må vi klippe ut. Det kan du ikke si. Du må si broren din. Ja, men, jeg bare, ja, men broren min jobbet... Broren min rappet lenge før Jesse Jones. Ja, ja. Broren min rapper fortsatt. Broren min er aktiv. Broren min har gjort moves. Det er liksom sånn... Rapper bedre enn Jesse Jones. Nei, det, du, nå skal vi ikke begynne... Nå skal vi ikke begynne sånn. Ja, gjør det. Så jeg er min. Super Jesse Jones-fan, ja. Ja, men jeg liker at folk er det, altså. Jeg liker at folk fortsatt har liksom Jesse Jones-musikken og holder den i livet. Ja. Jeg synes det er en fin ting, for han gjorde moves. Jeg skal ikke... 100%. Det er, hvis det er noe man, skal ta, hvis noe man ikke skal ta bort fra Jonas, liksom, så er det liksom at han gjorde moves med musikken sin. Ja, ja, ja. Det gjorde han. Og gjorde det, det er jo noe med den der tanken. Du merker at det er en... Men selvfølgelig, man merker at det er en plan bak der når man har Gunnar Greve og Tommy Tee og liksom det her apparatet rundt på en måte. Mm. Men det er noe med den der ekteheten i det. Ja. Og formidlingsevnen til, og alt det her da. Ja. Og så er det veldig tydelig, som er litt det som jeg også liker med Kenneth Engelbretsen. Ja. Den tydeligheten. Ja. Fordi jeg er litt rap-nerd, men jeg er ikke helt sånn der, jeg orker ikke å høre på Eminem, liksom. Hvis du skjønner hva jeg mener. Hele tida, eller generelt? Nei, jeg orker ikke. I det hele tatt? Sånn der, bæmle, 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 det greiene der. Åh, da ble jeg så sliten. Da ble jeg skikkelig sliten, da. Jeg skjønner. Så jeg kan høre på noe som er litt avansert, og liksom sette pris på det. Ja. Men gi meg gjerne en Jesse Jones eller Kenneth Engelbretsen, som bare sier det rett frem, som tar løpet fra, sparker inn døra, og liksom, det er sånn her, og du forstår hva du sier, ikke sant? Det er så veldig sånn rett frem, da. Ja. Åh, det kan jeg sette pris på. Ja, men jeg ser den. Jeg respekterer den også. Kenneth, fy faen, er legenda, ass. Ja, ja, ja. Han har jeg kjent, han har kjent meg siden jeg var veldig liten. Ja. Så han var den som var kjent på Stovner som han rapperen. Ja. Så når alle drev med crime og gjorde liksom ran og gjorde de tingene der, så var han liksom på en... Kenneth er han rapperen, hvis du skjønner. Ja, ja. Og det ordet om Kenneth gikk jævlig... Det gikk rundt i mange år. For han bodde på Stovner, og det var liksom et steinkast fra Haugenstua. Og han var i kullet mellom broren min og eldstebroren min. Han var liksom i mellomkullet der. Så kullet til broren min og eldstebroren min, begge de på en måte visste om Kenneth. Og alle de kjente han som han rapperen. Så det var liksom sånn, alle ventet på at Kenneth skulle liksom få ræva si i studio og begynne å lage musikk. Ja, ja, ja. Men det tok jævlig lang tid. Ja. Og så når Jesse kom først, da hadde jo Jesse stilen til Kenneth. Ja. Det var Kenneth sin stil. Ja, ja, ja. Så alle var sånn, hæ, Jesse høres ut som Kenneth? Ok, nå må Kenneth faen meg inn i studio og begynne å lage musikk, liksom. Han må kle med stilen sin. Ja. Og så bare gikk det litt tid, og så kom Kenneth. Og når Kenneth endelig kom, så var det sånn, der er du på plass, liksom, nå har du finnet plassen din. I hvert fall for oss da, vi som har heier på Kenneth. Og for alle, for alle. Og det her at han gjorde det så smart med den layouten, med at han gjør liksom den singlen først, og så den singlen, og så kommer, nå har vi akkurat sagt om det nesten, men, og så kommer låta med liksom Onkel P og Skirag, som sånn single nummer 4. Ja, smart. Når du har allerede etablert litt, det kunne vært nummer 1, men da hadde du bare fått en sånn, ikke sant? Men jeg tror det var smart. Men han bygger det sakte, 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 og så kommer den for å liksom, virkelig liksom befeste han da, i liksom populærkulturen, og liksom, ja, du vet, med videoen er jo faen meg krem, og ikke sant? Alt er bra, ikke sant? Kenneth, ass. Helvete. Ja.
eneste som, det er, tror jeg det eneste du kommer til å slite med i den podcasten her, er når vi kommer til fortell om en gang du holdt på å dø segmentet, så kommer du aldri til å ha så mange historier som Kenneth hadde når han var her. Oh! Shit, ass, Kenneth er kombo. For jeg tror han dro på en 7-8 historie på rappen der, og det ble bare verre og verre og verre. Uff, men jeg tror Kenneth har hatt et Kenneth er herda av livet. Ja, ja, 100%. Kan man si, ass. Uten å gå inn på det, så tror jeg Kenneth har blitt herda av livet, liksom. Ja, ja, ja. Så stories tror jeg Kenneth har masse av, ass. Ja, er du gæren? Neida, men når du har, en ting er jo å snakke om liksom breaknecks og sånn, og den på en måte hjørnestein det har vært i norsk raps historie. Mm. En annen ting er liksom det jeg føler ofte når jeg snakker med kids og sånn, så er det sånn alle har en eller annen historie om en eller annen fra breaknecks, og ja, den historien begynner nesten med, alltid med sånn der ja, hvis ikke det hadde vært for den og den fra breaknecks, så hadde jeg aldri begynt å rappe, for at ja, de jobbet frivillig på et skrivekurs eller på den her ungdomshuset eller ditt noe natten. Er det, hvordan liksom havna dere i den situasjonen hvor at det, dere følte at dere ville gi så mye tilbake for alle kidsa og liksom kulturen på en måte? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg tror både jeg, eller jeg jobbet jo masse med ungdom som på en måte parallelt med når på en måte breaknecks var litt i sin prime og jobbet masse med Nasty Cut på en måte. Den tiden der så var jeg veldig engasjert i ungdomsarbeid på Heigenstua. Så da var jeg jo, jeg var på en måte dypt inn i bydel Alna sin byråkratiske labyrint. Jeg var liksom, jeg ble kastet på kurs her og der, fordi jeg ville gjøre noe for ungdommene på Heigenstad. Vi hadde jo, vi hadde ingenting. Klubbene var lagt ned, klubbene på Høybråten ble lagt ned, klubben på Foss, eller på Stovner ble lagt ned. Så jeg hadde ansvar for et bomberom på Heigenstad, som ble en klubb. Så jeg var der ganske lenge, og så kom det til et punkt hvor jeg bare, men vi kan ikke bare være her for alltid. Så jeg valgte å liksom jobbe meg opp, trene meg opp til å bli en ungdomsarbeider, for å kunne vite hvordan jeg kan søke penger. Så det startet på en måte der, for meg, min del, da. Mens broren min var en sånn der, broren min har alltid hatt sånne store planer, store tanker. Hvis broren min vil, hvis dere gir broren min muligheten til å erobre verden, så tar han den muligheten og liksom løper med den. Men han var sånn der, men jeg må prøve å finne penger, sånn at jeg kan ha et opplegg til kids. Så han var liksom sånn, han var mer high enn meg, hvis dere skjønner. Jeg var liksom sånn, jeg gikk den der lange veien, jeg kan godt ta et kurs. Jeg kan godt legge ut for å gå på et kurs for å lære, trene meg opp. Men så han var sånn, jeg må finne penger. Og han fant penger, og så holdt han et kurs på Bjørnholt, som varte et par uker. Og der fikk han sånn skikkelig mersmak. Han var sånn, wow, kidsa digger det. Og vi sitter igjen med 5 låter etter et par uker. Så han var sånn, jo, det her er dritfett. Så mens han gjorde det, så gjorde jeg liksom ungdomsarbeid på Lindeberg-klubben. Og siden da så fikk han mersmak, jeg fikk mersmak, og vi så på en måte hva kidsa fikk ut av det. Og da var det sånn, ok, jeg har ikke noe imot om å gjøre det her lenger, liksom. Så det var på en måte der det startet for min del. Og så tror jeg kanskje... Men hvordan er det å sitte liksom 15-20 år etterpå og liksom se hva mange av de kidsa på en måte har gjort ut av seg, hvis du skjønner hva jeg mener? For mange av de kidsa nå har jo skapt liksom sine helt egne legacies på mange forskjellige måter, da. Ja, og det er fett å se, fordi jeg har mange stories av kids som dere ser nå som stjerner, men jeg så de som kids. Ja, ja, ja. Og fortsatt, vi hadde jo Rambo på podcasten her for litt siden, liksom. Han har brutt. Han er veldig bror. Men en story var liksom sånn, jeg holdt en workshop på songskole for mange år siden. Jeg og en annen kar som heter Lou Castro, og da var det noen kids som ville være en del av workshopen, og så kom det en kid som liksom, han ville ikke rappe, men han ville synge. Og så kommer han, og så synger han liksom et par strofer, og så vi bare, ok, greit, du tar refrenget. Så vi lagde en låt på songskole, og så lagde vi en video på sånn skole. Og han kidden, jeg sa til han kompisen min, han der kommer til å bli en stjerne, altså. Han har sånn sangstemme, men når han får liksom jobbe på den stemmen, han der kommer til å bli en stjerne. Og det er Natti nå, liksom. Ja. Og alle bare så det da, liksom, han her kommer til å bli stjerne. Men vi lagde liksom, første sangen til Natti var liksom på sånn skole som vi gjorde der. Ja, ja, ja. Og jeg kan vise dere YouTube-linken liksom, hvor han er på sånn skole. Han er student på sånn skole, og han bare skikkelig sånn... Ja, ja, ja. Du vet, han er sånn uskyldig, men han synger bra.
Og så bare er han sånn genert, men han bare, du vet. Og jeg går tilbake i tid ofte for å se liksom sånn, shit, han der var, han var så liten og usikker, men nå er han bare superstjerne. Rambo også, jeg vet ikke om dere kjenner, ja, vi har masse stories av kids som på en måte har liksom vært en del av en workshop da. Mm. Og så har de bare fått mersmak, og så har de bare løpt med de skillsa som de fikk liksom. Ja, ja, ja. Så jeg synes det er fint, altså, det er liksom sånn der uselvisk, jeg får ikke noe igjen for det, men prisen, premien er jo liksom skills som kids utvikler liksom. Ja, ja, så er det noe med, når man har liksom det, det på en måte, ikke talentet, men den erfaringen da, som dere har. Ja. Så det er jo ikke så mange som har den erfaringen. Og det er veldig mange som vil ha den erfaringen. Ja. Når det kommer til alt, bare fra liksom, alt fra live-opptredning til å være i studio til hvordan skriver du og teller bars, hvordan velger du en beat, hvordan setter du det sammen, hvordan liksom rent praktisk, hvordan lager du en låt på en måte da. Ja. Og det å ha noen som kan liksom vise kidsa hvordan man gjør det, for mange kanskje har noe i seg som bare sånn, ah faen, jeg vet, jeg er litt rapper, eller at man er, du er kanskje, du er rapper på hjørnet da, eller liksom sånn der, du er han på skolen som alle vet, liksom er, du er flink til den tingen. Ja. Men så er det et langt steg å ta og få all den kunnskapen på hvordan du liksom gjør det her på ekte. Mm. Så det å ha noen som liksom kan liksom guide kidsa er jævlig viktig. Hvertfall i en verden hvor at det, alle ungdomshus og kulturhus og sånn, det er bare, de får kniven med en gang, det er ingen penger, alt blir lagt ned, det er liksom helt Armageddon i ungdomsarbeid på en måte. Så nei, ja, det er sånn, jeg har super respekt for det, den jobben som dere gjør på en måte. Ja, takk man. Takk, takk. Jeg synes det er, jeg er jævlig stolt av broren min, Jonathan, som har liksom, han har tatt det vi startet med, han har bare tatt det til et helt annet nivå, liksom. Nå får han, hiphop 101 er jo en fast greie, liksom, i hele landet. Mm. Så nå har han kurs for liksom masse kids i Oslo, Bærum. Han reiser til Ålesund for å skrive låter med kids i Ålesund, liksom, som har bare hiphop og lager musikk, så... Jeg er veldig glad for at han har tatt den greia der og bare kjørt med det, altså. Ja, ja. Ok, vi har som alltid cirka 5 spørsmål for mye for å ha tid til podcasten, så jeg bare brenner raskt videre til andre ting som jeg lurer på. Kjør. Hvordan liksom fant ut at du hadde lyst til å gjøre skuespill eller liksom være med i serier og sånne ting? Ja. Det er et godt spørsmål. Det var, bro, det var ikke en del av planen i det hele tatt. Nei. Det var ikke... For det virker så naturlig at jeg har tenkt, når jeg ser deg i ting, når jeg ser deg i Perny, liksom, så tenker jeg, jeg vet ikke om det er riktig, men jeg tenker at det her er noe som er så naturlig for deg, at du kan nesten bare gå inn og bare gjøre det her. Hvis du skjønner hva jeg mener. Det er så effortless det på en måte virker, da. Som at det liksom er så enkelt for deg å gjøre den tingen. Og så er det skuespillere som er sånn, når jeg er på kamera, så bare, ja, det, du hører at det her er skuespill på en måte. Mens når du ser deg, så tenker du bare sånn, for deg så må det være helt naturlig å gjøre den her tingen, liksom, da. Ja. Det har ikke alltid vært sånn, ass. Det må jeg si. Nei, og det er jo aldri. Nei. Alt ikke... som ser enkelt ut, det er jo jævlig mye jobb bak det. Veldig mye jobb, ass. Men det var skuespillekarrieren min, den var veldig tilfeldig, ass. Det må jeg bare si det, ass. Det var liksom sånn veldig random. Så det var, jeg tror det startet med at vi lekte med å gjøre noe som var mer enn konserter. Mm. Så vi lekte med tanken om at liksom sånn, ok, men vi har sanger. Ok, jeg har sanger, broren min har sanger, Don Martin har masse sanger. Så hva kan vi gjøre? Så da lekte vi om en tanke om, liksom, hva med om vi liksom prøver å fortelle noen historier, og så edder vi sanger til det. Og så var hun speakerbox-sjefen, hun var liksom sånn, ja, det kan være en kul idé, hva om vi snakker mer om det? Snakket vi litt om en sånn liten idé om, hva om vi forteller på en måte litt om vår bakgrunn, og så putter vi inn en sang inn der, og så kan Martin begynne å snakke om sin historie, og så putter han en sang inn der. Og det endte opp med at vi prøvde å kjøre en sånn der prøveforestilling på noe som heter Blokk til Blokk. Nei, det heter noe annet først. Det heter noe annet. Jeg husker det også at det heter noe annet først. Ja. Men det var ikke så langt unna. Nei, fordi vi... Nå kan jeg ta feil. Men uansett så skulle vi bare prøve en greie da. Mm. Og så skulle vi ha en prøvevisning. Så vi skulle vise frem noe som ikke var ferdig. Så vi hadde publikum, men vi hadde manuset på en måte på bordet da. Mm. Og så klarte vi alle sammen at nå bare jobber vi med noe, så det dere skal se nå, det er ikke ferdig, men vi vil bare vise det til dere. Så gjorde vi det, og det var første prøvevisningen til det som ble Blokk til Blokk. Ja. Og mens jeg gjorde det, så gjorde jeg NM i slam. Liksom jeg øvde meg til å gjøre NM i slam.
Så jeg gjorde NM i slam 2 uker før vi skulle ha den prøvevisningen. Så jeg gjør NM i slam på Caféteatret. Og så er det en teaterregissør som ser meg fra publikum. Og så ringte hun meg dagen etter, og så sier hun, jeg likte det du gjorde i går. Jeg har en forestilling som skal bli satt opp i Nord-Norge. Vil du komme på audition? Så jeg bare, ja. Men hva, skal jeg være skuespiller? Hun bare, ja. Så jeg bare, ok. Men jeg ikke skuespiller. Hun bare, nei, men kom på audition. Kom på audition. Og så bare var det mye sånn der, jeg kjørte huet mitt, skal jeg gå på audition, skal jeg bli teaterskuespiller? Men jeg er rapper, men skal jeg prøve? Så, vet du hva, jeg bare overtenkte det. Til slutt så bare sa jeg, fuck it, jeg bare går på audition. Jeg gikk på audition, og hun var helt sånn, jo, men du er flink. Jeg fikk oppgaver, og jeg bare gjorde det uten å tenke. For det jeg bestemte meg for, i det jeg gikk, før jeg gikk inn, var bare sånn, ok, men bare gi faen. Om du blir flau, ok, men bare gjør det du blir fortalt, ja. Og så bare gir du faen om det er flaut, eller kleint, eller whatever. Så hun ga meg masse oppgaver, og jeg bare gjorde det. Og så sa hun, kan du begynne å, kan du danse? Så jeg bare, nei, ok, jeg kan ikke danse. Men kan du noen bevegelser? Og så bare tenkte jeg, ja, faen, jeg har drevet med kampsport. Jeg kan sånne former, jeg kan ta, ja. Jeg kan liksom kata, typ, Mai Tai kata. Så hun bare, wow, hva er det? Så ja, det er kampsport, gammel Mai Tai. Og så gjorde jeg det. Og så hun bare, wow, det var veldig fint. Ja, for det andre hun har snakket med, når hun sier danse, så gjør de den samme dansen. Ja. Men du gjør noe helt annet, ikke sant? For det er din identitet og din personlighet, ikke sant? Så jeg bare sa, jeg har trent kampsport i mange år. Jeg kan det her. Og så bare, ja, men kan du vise? Så viste jeg. Og jeg bare, inni meg så tenkte jeg, det her er jævlig kleint. Men jeg bare står i det. Jeg bare viser henne det. Bom. Og så sa henne, men kan du gjøre et dikt mens du gjør det? Og så bare gjorde jeg det. Så bare begynte jeg å gjøre et dikt. Liksom med hele bare, og hun ble sånn, åh, jeg blir så fascinert. Hun var latiner, så hun snakket sånn. Åh, Felipe, du er så bra, du er så flink. Så gikk jeg ut, og så ringte hun meg dagen etterpå, og så bare, hvis du vil ha jobben, så er jobben din. Så gjorde jeg den turnéen, som var liksom i hele Nord-Norge, og det var teater. Det var liksom sånn, det var ikke blokk til blokk. Jeg var ikke Felipe, jeg var ikke Fela. Jeg var en helt annen karakter. Jeg fikk et manus om en politisk flyktning som har flyktet fra Argentina. Så jeg måtte bare leve meg inn i en helt ny person. Og den turnéen der, det var da jeg skjønte, wow, det her er gøy. Det her er kult. Og jeg får bra tilbakemeldinger, så det må bety at jeg gjør noe bra. Og jeg tror det var der jeg liksom endret masse i huet mitt. Og jeg liksom sånn, ok, men hva, jeg kan fortsatt være flink til å rappe. Det betyr ikke at jeg ikke kan gjøre skuespill. Og så begynte hele det der blokk-til-blokk-løpet. Så jeg gjorde ferdig den turnéen i Nord-Norge. Jeg mistet mammaen min rett etter det. Og så gikk jeg rett for å gjøre premiere til blokk-til-blokk. Sånn to måneder etterpå. Wow. Jeg begravde mamma, og så gjorde jeg liksom blokk-til-blokk. Wow. Hele det kjøret startet liksom 2 måneder etter at vi gravla mamma. Og så gjorde vi blokk til blokk. Første premieren var liksom sånn, eller premieren, det var liksom sånn, det bare gikk. Ja, jeg skulle akkurat si det, det var sånn, det var utsolgt, fra premieren så var alt utsolgt. Ja. Det var ferdig. Ja, for vi var sånn der, ok, vi har 7 greier, vi har 7 forestillinger på kontrakten. Vi bare gjør de 7. Det er sikkert kult, vi prøver noe nytt, det er gøy, liksom sånn, det er ikke konserter, men det er noe gøy, vi prøver det ut, og så bare, vi tenkte ikke så mye på det, vi bare gjorde premieren. Og så dagen etter så var det liksom sånn, alt ble utsolgt med en gang. Vi fikk en ny kontrakt på bordet av teatersjefen. Det var liksom sånn 7 kontrakter til 70 forestillinger. Så vi var sånn, shit, hva faen har skjedd? Ja, ja, ja. What the fuck? Og det var da jeg skjønte, det tok tid før jeg innså at liksom sånn, shit, vi gjorde noe ganske stort. Ja, ja, ja. Ja, for det var ikke 7 til. Nei, det er ganske stort hopp der da. Ja. Men hvordan føles det når man står, rekker man å tenke på det hele tatt? Eller er det bare sånn, det er så mye som skjer da, så det får du tenke på når du lander på en måte? Nei, jeg har ikke. Det gikk i ett, altså. Det var, ja. jeg rakk ikke å fordøye mamma. Du vet, jeg rakk Nei, ikke den biten der. Men har du sånn, rukket det etterpå? Har du på en måte fått hentet det inn, eller? Jeg vet ikke, altså. Nei. Det har vært liksom sånn, det har vært mye på veien, men jeg vet ikke om jeg har hatt breakdowns, men jeg vet ikke om jeg har liksom tømt meg nok, ja. Typ. Fordi det har bare vært sånn der, gå videre, ja. Typ sånn der, ok, nå har du noe stort som venter på deg, du må bare konse og gå inn.
Så det var liksom sånn, jeg gjorde Nord-Norge-greia, og så bare rett på. Og så gikk det blokk til blokk, det var jo 6 år, ja. Liksom. Vi tok alle scenene på det norske teatret, liksom. Det er ingen som har gjort det. Det er ingen som har spilt samme forestilling på alle scenene på det norske teatret. Mm. Så det var intenst, altså. Det var liksom sånn rett på, og så gjorde vi det i 5 år, og så ble vi kastet på turné, Norges turné, liksom, midt i covid. Hele Norge ble shut down mens vi måtte turnere, liksom. Så det var heavy, ass. Men det var liksom sånn, det var, jeg tror hele den der greia der gjorde at, liksom, at jeg innså at jeg har skills til å gjøre forskjellige ting, da. Mm. Og det var da, jeg tror det hele den runen der gjorde at jeg bare fikk mer smak på å gjøre et skuespill. Og så kom det tilbud, liksom, på bordet, som jeg ikke kunne si nei til. Og så gjorde jeg reklamer, og så fikk jeg smaken på, shit, penger. Mm. What? En reklame, og så får jeg så mye penger? Ja. Dude, yeah. Du vet, og så har det bare ballet seg på, altså, så har jeg ikke rukket til å, jeg har ikke rukket å, liksom, nøle. Mm. Du vet, jeg får ting også på bordet, så jeg bare, jeg rekker ikke å nøle før jeg bare sier ja, kaster meg ut i ting. Ja, ja, ja. Men, hvordan var opplevelsen å være med på Pernie? Pernie var lettis. For det er jo en produksjon som på en måte, det er jo en stor produksjon, ja. Men det er jo også en, på en måte, veldig sånn anerkjent, kritisk anerkjent produksjon også, da. Ja. På alle måter. Ja, den ble skikkelig sånn der, den gjorde det dritbra, mm. når den kom. Men det var spennende, fordi da ble jeg litt kjent med den der, den andre delen av skuespill, det å liksom auditions. Mm. Du må liksom, du må jobbe for å få rollen. Så du må gå på audition, og så må du kanskje komme på en audition nummer to, typ. Du må sende self-tape. Så du må gjennom den. Hvor kleint er det å gjøre den første self-tapen? Den er dritkleint. Ja, det er det. Den er dritkleint. Ja. Den er dritkleint, men du må ikke tenke. Du må bare gjøre. Du må ikke, hvis du begynner å tenke, så begynner du å nøle. Ja. Og da begynner huet skjøret. Så du kan ikke starte. Alt du sa nå rimer, bro. Ja, det er ikke kønn. Ja. Ja, du må ikke tenke, du må bare gjøre. Du må slutte å føre. Altså, det er bare sånn. Bo. Bars. Bars, bro. Men det er sant. Du kan ikke, hvis du begynner å overtenke, så blir det liksom sånn, du bremser deg selv. Ja, liksom. Det her snakket vi også litt med Lars Javelli om, jeg vet ikke om vi gjorde det i podcasten, eller om vi gjorde det før eller etter, men det her også, han også måtte sende en sånn self-tape og sånn. Ja. Han, til blodsbrødre, ja, sikkert. Ja, det er det kleineste, ja. Liksom, det var så forferdelig, og han var jo på en måte ikke skuespiller før det, og liksom, han har følt mye på det der, da, ja. Og liksom hvor kleint det der er. Ja. Men så får du rollen, da. Ja. Så du må jo på, du gjør jo et eller annet riktig. Ja. Og så er det jo det når man er i en TV-produksjon og sånn. Ja, for din del da. Hvordan er det å gå fra teater til TV-produksjon? Det er jo to helt forskjellige ting på en måte. Ja, det er veldig forskjellige ting. Men nå, jeg var veldig heldig som fikk, jeg skulle ønske jeg fikk mer tid på Pernie da. Jeg fikk liksom en dag på Pernie. Ja. Men helt ærlig, man lærer jævlig mye på en dag. En dag med TV-produksjon er noe helt annet enn en dag på en vanlig jobb, for å si det sånn. Ja, man, du lærer dritmye. Og hvis du på en måte er litt bevisst på hvem som har forskjellige roller, så, hvertfall for min del da, jeg så liksom, så, han var innspillingsleder, så jeg vil bare se hva slags jobb han har. Og så studerte jeg han litt, og så jeg regissør. Ok, regissør, det er hun som kommer med regi, ja. Ok, da, ok, du vet. Så en dag på Pernie for meg var liksom sånn, ok, jeg lærte jævlig mye. Ja, ja, ja. Men det var fint å være på den. Men kunne du oversette det til teaterspråk, så du kunne se liksom de rollene her, de folka gjør det som de her gjør i teatret, og liksom connecte til det, eller er det bare en helt annen verden? Det er helt forskjellig. Ja, ikke sant? Det er helt forskjellig. Det er helt forskjellig. Og jeg liker TV-produksjonen, fordi da kan du, det er chill, fordi du kan drite deg ut. Mm. Ny take. Mm. Ok, vi tar et ny take, så må du bare gjøre det bedre. Men på teater, du kan ikke, du får ikke en ny take, man. Du kan ikke drite deg ut, nei. Basically. Så du må være skjerpet når du gjør teater. Ja. Og det, så jeg, sånn sett så liker jeg teater bedre, fordi det holder meg på liksom sånn hele tiden. Jeg er skjerpet i halvannen time, så er jeg bare 100% i modus. Så jeg liker TV, men det var det som var fint for meg å oppleve, var å liksom være på skuespillerbiten på Pernie. Men så jobbet jeg bak på Blodsbrødre. Ja. Og det var helt annerledes. Ja. Det vil jeg helst ikke gjøre igjen, på en måte. Ja. Ikke for statisteri, fordi jeg jobbet med statisteri. Og det er gøy. Jeg lærte jævlig mye.
Men det er stress. Mm. Det er mer stress. Første statistjobben min, liksom. Og så var det 800 statister jeg skulle liksom deale med på en periode av 60 dager, liksom. Aldri gjort statisteri før, liksom. Og alle jeg snakket med var liksom sånn, skal du gjøre statisteri til blodsbrødre? Det var sånn, klødde seg i huet, for jeg bare, hvorfor klør du deg i huet, mann? Fortell meg, hva er greia? Ja, de begynner å svette, og bare, ja, de var sånn, ja, ja. Jeg vant de 100 statister på 80 dager. Så jeg bare, ja, ok, men så 800 statister er mye? De bare, det er dritmye. Så jeg bare sånn, ok, fuck, hva faen er det jeg har sagt ja til? Liksom. Jeg kom på jobb, og jeg var dritnervøs hver fuckings dag, liksom. Jeg brukte ekstra tid på dass, fordi jeg var nervøs for å gå ut, liksom. Så hele den første måneden i Blodsbrødre, jeg var så nervøs og stresset, og jeg visste ikke hvordan jeg skulle prøve å komme inn der, hvordan skulle jeg klare å gjøre en bra jobb. Så det var veldig forskjell på å være foran og bak. Mm. Det var da jeg merket, ok, jeg skal bare være foran. Ja, det tror jeg på oss. Men samtidig, det er jo det er ganske mye mer jobb enn det man tror av. Jeg har ikke så mye sånn TV-erfaring, men vi har vært location til et prosjekt som kommer senere. Ja. Det er også mye jobb, man. Og, ja, men da ser man jo produksjonen, når det, når det ruller inn liksom. Ja. De hadde en lastebil og et helt crew som bare var mat. Ja. Til produksjonen. Så du har en lastebil, så de rigger opp, ikke sant, benker og borer og stoler til 60 mann da, og mat, buffet til 60 mann. Bro, det er masse, og det er bare for en produksjon, altså. Ja. Så mye mennesker, og alle har kontroll på hva de driver med og sånn. Ja. Det er rett inn, og du bare tar og bare bygger om på en måte et rom da, til et TV-studio. Ja. Men samtidig så ser man jo liksom skuespillerne da. Ja. Man tenker, jeg har tenkt tidligere sånn seriøst at jeg kunne sikkert gjort noen skuespillere uten at det hadde vært noen kjempestress. Yeah. Men når man ser hvordan det faktisk fungerer, at det er fucking 30 takes. Ja, man. Og kameraene flytter på seg, og du må si det samme. 30 takes på en vinkel. Ja, ja, ja. Og så er det flere vinkler. Ja, og du må huske på at regissøren har sagt, ok, men når du sier den setningen, så vil vi at det skal være sånn i stedet. Ja. Så sånn skal det være fra og med nå, uansett hva du har øvd inn. Ja, ja. Så fra og med nå skal du bruke de ordene her i stedet. Ja. Og så må du huske på det når du kommer til den andre vinkelen, at når du skal si det samme på nytt, så nå er det jo annerledes der. Mm. Og så sier de kanskje, ja, ta det tilbake fra du sa, hun sitter borte, og må du... Yes. Husker manusen opp til at du finner det stedet i hukommelsen din og kan bare naturlig bare starte derfra igjen. Wow. Så jeg har fått ganske mye mer respekt for liksom, selv skuespillere i små roller i store produksjoner. Ja. Hvor sykt mye som på en måte blir forventet da. Mm. Og hvor mye som kreves av deg for å gjøre en sånn der jobb liksom. Ja. Det er mye ass. Og det som var fint med Blodsbrødre var at jeg synes Lars var sånn der, jeg tror han nølte og tvilte litt på seg selv den prosessen. Ja. Jeg vet ikke om han var sånn der, jeg vet ikke om han eide liksom det at han var skuespiller så jævlig mye, men jeg synes han... Jeg tror at han kanskje har, at det kan være et livsproblem, at man ikke liksom er helt sikker. Ja. Eller, ja, på en måte. Ja. At man ikke vet om man fortjener det. Ja. Og man ikke vet om det er liksom, er det her noe du kan, er det noe som, er du egentlig flink i det her, og så videre og så videre. Ja. Og at han kanskje, nå skal jeg ikke snakke på vegne av han da, men jeg kjenner han jo litt, så jeg på en måte, jeg vet jo litt hva som foregår i livet hans, så jeg tror kanskje han ikke helt tror på selv, at han faktisk er en av Norges beste rappere, en faktisk god skuespiller, og så videre og så videre. Ja. Jeg tror han tenker at jeg hører at de sier det, men jeg vet ikke helt sånn på en måte. Den der den tror jeg han får, eller den tror jeg han sitter på, den der følelsen av at han liksom, jeg hører folk sier det. Ja. Men tenk for et mye bedre liv han hadde hatt hvis han bare faktisk hadde forstått det, men det er jo sånn det er. Ja. Det er jo the torment of the artist, på en måte, for alltid, det greiene der. Det er sant. Vi er vår egen fuckings djevel. Stort sett liksom. Jeg kjenner så mye mennesker som er sånn, de har en ting, og jeg tenker sånn, den eneste som kan ødelegge det her er de selv. Ja. Og det skjer hele tida. Det skjer så ofte, ass, dessverre. Ass. Og i den kulturen vi er i, og den bransjen, musikkbransjen, så er det veldig sånn, det er så mye usikkerhet og tvil, liksom. Mm. Fordi er man bra nok? Burde jeg gjøre det her? Det er liksom sånn at det er mange spørsmål. Gjør jeg det bra nok? Hvorfor får ikke jeg streams? Hvorfor får ikke views? Hvorfor er jeg ikke med på Blindmo? Du vet, det er veldig mye sånn, mye faktorer som kan gjøre at en artist blir veldig usikker. Mm. Og liksom sånn, og så gjør du det bra, og så går det ikke like bra plutselig. Ja. Og så, hva gjorde jeg da? Må jeg gjøre mer av det? Ja. Og så, det er ikke
sikker at det er sånn det er i det hele tatt, ikke sant? Ja. Så begynner man å rote til kanskje en oppskrift som egentlig hadde fungert. Ikke sant. Hvis du hadde zoomet et bilde til et år, og ikke til hva skjedde uke til uke, men hva skjer over et helt år, at det kanskje det naturlig må gå litt sånn her, selv om det går oppover på en måte da. Ikke sant. Så ja, det et helvete det. Det er, ja. Ja, men det er derfor jeg prøver ikke se på så mye tall og sånn med dette her podcast-greien og sånt, selv om jeg vet jo på en måte hvor vi ligger og hva vi gjør, og jeg veldig stolt av den på en måte posisjonen vi har som en indie-podcast som på en måte gjør det så skarpt som vi gjør da. Men jeg er jævlig redd for å bli sittende i den der, åh, men det gjorde jo sånn. Så kanskje skal vi gjøre mer av det, eller skal vi gjøre mindre av det, eller skal jeg bare, åh, nei, vi må bare gjøre det som vi gjør, og så får det funke over tid, og så sagt, men sikkert så blir vi Norges beste podcast. Boom! Skal vi gjøre mitt neste spørsmål? Skjer. Ok. Det her spørsmålet har jeg stilt de siste tre gjestene, tror jeg. Eller i hvert fall tre av de gjestene vi har hatt det siste. Hvordan var det å bli nevnt i Øyvind Holens nye hippopoder? Ja. Ja, som men, er ja, hippopoder 2, er det ikke? Ja. Ja, stemmer det. Hvis jeg ikke tar feil, så er det vel et sånt lite... Haugens du er, eller Grorudalens greier, eller del i boka. Jeg tror han nevner Breaknecks, og så nevner han vel Jesse, og så nevner han vel et par til. Jeg husker ikke helt hva som er i boka, eller hvordan vi blir nevnt, eller hva vi blir nevnt med, holdt jeg på å si. Eller, men jeg synes det var dritfett når den kom. Så var det sånn stas. Jeg gikk og kjøpte boka. For det er jo litt sånn, og som jeg har snakket om gjester tidligere, det er jo noe med at du kan jo liksom selv tro at du er noen i, på en måte, miljøet. Ja. Men hvis ikke Øyvind har puttet deg i boka, sorry ass, det nytter ikke, selv om det er jo sånn, jeg tror Skirag kanskje ikke er der en gang, liksom. Så det er jo noen som på en måte faller mellom. Ja, ja. Men det er fordi at det er en sånn der generasjonsklippe der, hvor at det bare går videre til neste generasjon, og så stopper det ved et eller annet tidspunkt og sånn. Så, det kan du se mer om i... Han har nevnt i den første, tror jeg. Ja, din første. Så, men det her kan du lese deg opp på i episoden med Øyvind Holen, som er for en 30-40 episoder siden. Så det kan det, alle kan gå tilbake og se på det greiene der, hva han forklarer om hvorfor sier det ikke var det i den første boka. Og alt som skjedde i Larvik er ikke i boka i det hele tatt, i noen av bøkene. Okay. Så det er faktisk ganske, det er en del sånn norsk rap-historie som ikke... For ja, det er noe sånn at det er et lite tidspunkt i midten der som man liksom tar liksom det gamle, og så stopper det, og så når man henter opp igjen, så er det på en måte litt nyere, sånn at man mangler liksom en liten bit, en type sånn 1,5-bok da, kjenner. Som dekker en liten... Men det er en jævlig vanskelig rolle å ta på seg og skal liksom dekke alt da, det vil alltid være noen som sitter igjen og bare, hei, hva med Gravor, vi var jo... Hva med oss i Tromsø, vi var jo hiphop! Ikke sant? Det er vanskelig å være den vaktmesteren der da. Ja, galt. Jeg husker det var mye pes rundt den der NRK-tv-serien. Der var det mye grining og suttring og så videre. Ja. Men det er jo liksom, og det er kanskje den fineste tingen med hiphop-kulturen, at folk er så delaktig, og det er så stor del av personligheten deres, at når de... Hvis noen sier hiphop uten å nevne dems navn, så tar de seg nesten person... Faen, jeg har brukt hele livet mitt på det her på en måte. Hvorfor nevner ikke meg? Hvorfor er ikke jeg en del av det? Og det er bare en del av det. Men det er også en positiv del av det. Det at folk liksom... Jeg føler at det kanskje mye... Hvis du spiller kassegitar på en pub, så er du ikke så interessert i den musikken på en måte. Det er ikke så stor del av livet ditt. Ja. Det er på en måte bare noe du driver med litt. Men mens rap var liksom... Når vi vokste opp og sånn, så var det sånn... Alt. Hvis du hørte på rap, så bare, ok, du måtte fighte på festen, for det var ingen andre som hørte på rap. Ja. Så hvis du kom inn og satt på en rap-skive, så ble det bråk, liksom. Det var, hvis du sagget, så bare, ok, det ble dårlig stemning. Det var liksom sånn... Det var helt fra starten, så var det sånn, da. Jeg skjønner. Hvis du var en del av den kulturen, så var du ikke en del av den andre kulturen. Sant. Og du hadde tatt det valget, og det skapte masse konflikter, og man liksom... Og i miljøet også da, stod sammen i konflikter også, ikke sant? Så bygde det brorskapet og alt det her også. Så ja, de negative tingene med hiphopen er jo også mange av de positive tingene med hiphopen da. Det at folk har veldig eierskap. De blir forbanna hvis noen gjør noe som er imot de. Ja. Og så blir det ofte, de gamle gubbene blir jo sittende og liksom mener en masse greier, skal min kids gjøre noe annet enn det de gamle gubbene sier. Ja. Og så blir det dårlig stemning den veien. Ikke sant. Og så er det noen ganger at kids har rappa. Og det viser seg at, faen, de var egentlig jævla flinke, de små guttene, og de hadde egentlig noe å komme med. Ja.
Det er derfor jeg synes det er kult å holde kontakt med kulturen på alle slags måter, ass. Ja. Det er liksom sånn som jeg og broren min, vi holder oss liksom ofte rundt de kidsa, liksom. Ja. Så han vet alltid hva som rører seg, liksom, blant den nye generasjonen. Og jeg får jo alltid det med meg, for jeg har jo alltid en fot. Jeg kjenner jo liksom, jeg kjenner de kidsa som kommer opp, liksom. Ja. Så det er kult å på en måte være en del av den gamle skolen, og liksom ha en fot i den nye skolen, fordi da... Jeg lærer jo dritmasse av dem. Ja, for det er der alt det spennende på en måte skjer. Ja. Eller mye av det spennende, for de har jo ikke de samme reglene, og de samme... Liksom det tankegangen da, for at de gamle er jo på en måte vokst opp med at det skal være sånn. Ja. Men kidsa har jo ikke de rammene. De har jo bare, hva skjedde de siste 3-4 årene, fordi så er jo det hele deres historie som voksne, ikke sant? Ja. Hvis de er 17 år gammel, liksom. Ja, men jeg tror også da at de eldre, de er liksom sånn, måten de gjorde det på, det skal være fasiten. Ja. Men det er liksom sånn, hvis jeg tenker tilbake, så var det ingen, vi lagde vår formel. Mm. Vi gjorde det vi gjorde for å få hype, fordi det var det som funket da. Mm. Så jeg skal ikke drive og si at liksom sånn som vi kom opp, det er sånn alle burde komme opp. Det blir helt feil. Og jeg har jo skjønt det av å liksom være med de kidsa og liksom sånn. Men de har nye regler nå. Du må ha TikTok nå. Det er nye tider, det er nye plattformer ja. Å jobbe på. Så det er helt feil for meg å liksom holde fast på liksom sånn, ja. Den dinosauren som bare liksom sånn, hvis ikke du gjør det sånn, du er ikke hiphop, ass bro. Ja. Han kan med den pekefingeren her. Dere må trykke plater og ha flyers. Skjønner du? Det nytter jo ikke å komme med det greiene der. Men det er bare piss. Men jeg tror det er den utslagsgivende faktoren for at det funker, og at dere får den posisjonen i forhold til de ungdommene også. For at dere gjør liksom alltid med en varme, alltid med et smil og en forståelse, i stedet for en sånn der pekefinger, lære penger. Ja. Du kan ikke gjøre sånn. Fuck deg, det er regler her. Ja. For det er noen som gjør det, og det er ingen som bare kan høre på de. Ja, men det er jo de som på en måte ender opp litt alene da, typ vil jeg si. Det er liksom sånn, til slutt så er det ingen som gidder å høre på han karen som kommer med den fingeren hele tiden, liksom. Mm. Fordi ting utvikler seg hele tiden, liksom. Kulturen her har utviklet seg som faen fra da, når jeg startet, liksom. Mm. Og jeg kjenner de folka igjen fra graffiti-kulturen. Det er liksom samme type folk i musikkbransjen. De der... De her, du er ikke graffer hvis ikke du gjør det her og det her på den måten her. Og liksom, den stilen der, den dør sakte men sikkert ut. Mm. Og det må alle på en måte bare innse. Mm. Hvis ikke man er fra den generasjonen og liksom er hypp og lærer fra det nye, da dør den karen der ut. Det har jeg liksom skjønt. Ja, ja. Fordi alle kan lære av hverandre. Og de kidsa her har jævlig mye å lære av han karen her, hvis han karen her bare går litt ned i nivå. Og bare snakker til dem på en helt annen måte uten den jævla pekefingeren. Da har han karen her, da kan han karen her plutselig få liksom motivasjon, inspirasjon av hvordan de jobber. Og så kan han si hvordan han har lært på den vonde måten. Ikke sant? Så lærer man av hverandre. Og det er liksom sånn den formen av å lære av hverandre på respekterer jeg mer enn den der du må grumpy old man. Ja, du må ikke si ja til labels typ. Ja, det er greit, du kan si ja til labels, men i hvert fall legg vit fram hva du sier ja til da. Ja, i hvert fall, les den kontrakten godt og kom med et motforslag på en måte. Hvis du skal lære han karen, ok, ja, men gjør det på en bedre måte. Liksom lære deg opp til å bli en smart hustler, liksom. Ja, og så er det noe med at nå er det jo ikke en på en måte nisjesubkultur som veldig verner om sitt eget. Nå er det for alle. Yes. Så det man må jo også tenke på, og det er jo også en parallell til liksom min bransje, tattoo-bransjen, hvor at før så var det sånn, det var ingen som var tattover, og de få som var det, det var sånn, du fikk aldri lære noe. Det var ingen som gikk, ingen hadde lærlinger. Du kom inn i tattoo-studio, så var det sånn, faen, du fikk kjeft når du kom inn døra. Ja, ikke sant. Og liksom, du ante ingenting, hva som skjedde liksom. Hva skjer rundt det at jeg får en tatuering? Du vet jo ingenting om det. Du bare kom inn, og så bare fikk du kjeft, og så fikk du en tatuering, og så bare ok, og så var det dyrt, og så bare sorry for at jeg tok opp tida di, liksom. Mens nå så er det sånn, det er TV-programmer, og det er YouTube-videoer, og det er influensere som forteller alle detaljer. All den magien og hemmeligheten er jo borte for lenge siden. Nå er det veldig sånn allemannseie. Og så er det jo, skal man sitte og gatekeepe det? Fuck det, ja. Og så holde igjen på den siste 1% som er der? Eller skal man bare akseptere at det er sånn det er, og så må man leve videre i den moderne verden? Ikke sant. Der også er det veldig lett at man sitter der og bare, ja, det skal jeg ikke gjøre sånn, og sånn er det. Du må ikke bruke den nåla her. Ja,
det er jo en ting da. Men en annen ting som jeg synes er jævlig gøy er jo sånn, for det er litt sånn det som jeg kaller kids da, som kanskje er folk som har holdt på i 5 år eller 10 år, de ofte liksom gatekeeper-motiver og sånn, og er sånn der, ja, du har bare funnet det motivet på nett, og så har du bare kopiert det, og sånn, bare kopierer fra han. Mens jeg er der hvor at, jeg husker de som var generasjonen før meg, som hadde holdt på i 30 år når jeg begynte for 20 år siden. Ja. Alle de kopierte jo bare alt. Ikke det sant. Er jo sånn kulturen har vært i 60 år, ja. Men ikke de siste 5 årene. Mm. Så jeg har liksom den delen av kulturen også, hvor at ok, det var en sjømann som lagde sånne flash, og så kunne du kjøpe de flasha, alt du gjorde hver dag, og bare sitte og lage den samme tatueringen, om en, om en, om en, om en, på folk, og sende de ut døra. Neste, ankera, der har vi anker. Ja. Ut, rose, da blir den rosa. Ja, ikke sant. Ut døra. Ja. Så jeg har liksom akkurat rekt å være en del av det, før det liksom døde ut, for 15 år siden kanskje da. Så jeg ser de kidsa som nå bare, ah faen, de sitter bare og kopierer, og de lager reglene, og så har de holdt på i sånn 5 år, og så for meg så er de på en måte barn, og det er litt sånn søtt at de liksom lager regler i et spill som de forstår ikke hele spillet. Ja, de forstår bare det spillet som har blitt spilt de siste 15 minuttene på en måte. Ikke sant. Og jeg føler det er litt sånn i rapverden nå, at man må liksom, du må i hvert fall ha hele historien, hvis du skal liksom begynne å gatekeep, eller begynne å liksom skulle mene jævlig mye og sånn da. Og der er det bare Øyvind Holen som kan egentlig mene noe, alle vi andre, vi må bare være observatører og bare være med på leken. Han har faen meg Wikipedia på rap, ass. Jeg trodde jeg visste, jeg trodde Tommy visste mye, liksom, men... Men jeg har sagt det her i podden før, og jeg tror jeg sa det til han når vi hadde han som gjest også, men jeg må bare poengtere det igjen. Han har så mye innsikt, men er så åpen og snill og god på å dele. Jeg husker da jeg lekte student og skulle liksom hive meg ut i akademisk oppgave, jeg er ikke laget for det greiene der. Men så skrev jeg om liksom glokalt, som er liksom kombinasjonen av globalt og lokalt fenomen, som er egentlig det hiphop er. Ja. Som Holen har snakket en del om i bøkene sine. Ja. Og så på en måte skrev jeg en oppgave om det. Og da sendte jeg en liten melding til Holen, og liksom spørte om input, og han bare sendte meg sånn 10 pdf-sider med bare sånn, det her er det jeg har skrevet om det, og bare sånn, damn, det, ja, han er så og det er det som er så positivt, når man er en sånn fyr som har kunnskapen og er åpen for å dele, og det, da kan man jo dra det tilbake til det vi snakker om her med deg også da, som også jeg føler er liksom det samme situasjonen, for at man har kunnskapen, og man er kjempe, altså, vil dere vite? Kom igjen. Det er bare å spørre. Det er liksom ikke noe sånn der, at, nei, det skal vi ha for oss selv. Dette her er breaknecks. Det skal ingen andre skal få vite våre hemmeligheter, på en måte. Og det er mange musikere som er sånn også. Ja, det er veldig sant. Som bare sånn, når du spør sånn, hvordan trommelyder har du brukt der, så ljuger de. Ja. For de vil ikke at du skal vite de ekte lydene. Ikke sant? Det er sånn der, det er mye sånn der, at man holder på de hemmelighetene, på en måte. Ja, jeg synes det er bare tull, ass. Jeg, synes, jeg liker ikke, eller jeg vet ikke hvordan det er å være sånn, fordi jeg har aldri vært, jeg er ikke programmert på den måten. Så jeg er veldig sånn der, jeg gjør workshops gratis for skoler iblant, liksom. Bare fordi det er en venn som jobber på skolen, og han synes at noen av kidsa kunne ha vært flinke til å skrive tekster, liksom sånn. Fela kan du komme og bare hjelpe de å skrive noe greier, liksom sånn. Så det er liksom sånn, det er jo et bevis på at liksom sånn, hei, alle må få muligheten til å vite hva de er gode til, eller ikke, liksom. Så hvis jeg kan komme inn der og bare liksom gjøre det jeg gjør, og noen blir inspirert til å skrive, hei, yeah, jeg gjør gjerne det, liksom. Men samfunnsmessig så burde det være en ting som samfunnet burde si sånn, ok, her er det noen kroner i et budsjett til et eller annet. For det, ofte, kan jo begrense skadeomfanget fra, si du har en rowdy kid da, som har et par, på en måte, alternative veier ute i voksenlivet. Han er flink til å skrive raps og er litt sånn bøllete, men han er energisk, og han har et eller annet, noe glimt i øyet da, som man kan se. Og så vet man at han har det rap-greiene, og det kan hende at det går an å liksom nære det til å bli et eller annet. Ellers så kan det hende det går i en annen retning, og det er ikke sikkert den er like sunn på en måte. Og så er det sånn, du sparer jo, ved å sende han i rap-retningen, så sparer du samfunnet for potensielt kroner senere. Ja. Men samfunnet bryr seg ikke så mye om det. Det er akkurat det. De tar ikke de pengene fra fengselsbudsjettet og putter til fela. De tenker, oi, her er det ikke noen problemer, så her trenger vi ikke å gjøre noe. Ikke sant. Da trekker vi oss. Og så sitter de der senere og sier sånn, oi, nå begynner det å nærme seg svenske tilstander. Hva skal vi gjøre med dette? Mer politi. Mer våpen på politi. Til stedeværelse. Og da blir det sånn som det blir i Sverige. Til slutt, så kan du ikke sende politi ut i huden i det hele tatt. De har ikke velkommen der. Nei. Og hva skal du gjøre da? Bare sitte og se på. Ja.
Hvis nå kan vi faktisk nesten på ekte spørre det Gro Harlem Brundtland tullespørsmålet som jeg sa til deg i stad, okay. Men vi kan spørre det på en ekte måte da. Okay. Hvis du hadde vært statsminister i Norge, ja. I en dag. I en dag? One day. Og okay. Alt du sa ble, det var liksom innvirkning, det var ikke noe dato. Ja, du kan forandre hva du vil. Ok. Hva hadde du gjort? Oh, wow. Men kan jeg liksom, men hele dagen, kan jeg lage lover hele dagen? Eller? Yes, sir! Ja, ja. Ok, det er et vanskelig spørsmål, ass. Topp tre ting du ville gjort noe med? Ja. Det er lovpålagt å ha fritidstilbud, aktiviteter for barn. Det må bare inn i loven. Mm. Første. Vi må snakke om... Hvor skal man ta pengene fra? De rikeste. Ja, ferdig. Kom igjen da. Det er mange steder vi kan ta fucking penger fra. Mm-hmm. Og det er mange steder vi ikke burde ta penger fra liksom. Mm. Og det kan vi bare de som fortjener det, de burde bare lovpålagt at de aldri skal miste penger. Mm. Den hadde jeg først. Det hadde vært første. Vi må snakke om rusreformen i Norge liksom. Mm. Det hadde vært andre greier mi. Tredje. Hva hadde det vært da? At vi må gjøre noe med fattigdomsproblemene, liksom. Mm. Jeg tror kanskje de tre tingene hadde vært hovedsakene mine. Ja. Vi trenger en... Jeg hadde snik inn den der forbi drittorganisasjonen som Sian og sånn. De hadde bare liksom sånn lovpålagt. Er du en organisasjon som har noe med de tingene her å gjøre? Fuck deg, du får ikke penger. Ja. Det hadde jeg også gjort. Men jeg føler at det kanskje yes. begynner å gå litt i den retningen. Var det ikke en sånn koranbrenner eller noen som fikk noe PC? Jeg lurer på kanskje han ble, jeg vet ikke om han ble arrestert og siktet. Var han norsk? Hva var greia? Vet ikke helt, for det var en plussak, og jeg fikk ikke ja. Lest det. Men, jeg hadde håpet kanskje du kunne hjelpe meg litt her. Men jeg føler at det er liksom, det må jo være på en måte det første steget da. Ja. I å på en måte rydde opp i det greiene her. Ja. Og skulle si, altså... Hva er det som er hate crime og ikke? Ja. Altså hvis koranbrenning er greit, ja. da er vi helt off. Da må vi titte litt på det her, hva som er hate crime og ikke. Da må vi titte på de reglene fra nytta. Ja. Uten tvil. Her må vi gjøre noen forandringer. Ja. Jeg bare synes at det var noe i den retningen, at det, kanskje det... Han ble kastet ut, men sendt tilbake. Var det ikke noe sånt? Kan ikke noen som har peiling på det her, og det her er jo nå flere under. Måneder etterpå, ja. Men kan ikke dere legg en link av saken under her, ja. Helt riktig, ja. Og skriv en kort oppsummering. Takk. Så har vi det, da har vi landet det. Nei, men faen, da er vi i gang. Da bare rydder vi opp i fritidstilbud, ja. Vi kjører rusreformen, som burde for så vidt ha vært ryddet opp i forrige runde, spør du meg. Mm. For er det en ting som kan være litt provoserende for en fyr som ikke er sånn kjempeimponert over politiet i utgangspunktet, mm. så er det noe som jeg har sett en trend i, og det er det at i små og liksom halvstore politidistrikt, mm. hvis de har dårlig oppklaringsprosent, mm. det er masse innbrudd, det er ditt og datten ting som skjer, og du får ikke oppklart en masse saker, mm. så blir det press fra høyre halv. Dere må ha høyere oppklaringsprosent. Ja. Og hva gjør man da? Nei, men da jukser man bare. Da tar man narkomane, ja. Så stopper du narkomane, ja, ja. Og searcher de. Hvis de ikke har noen drugs, så blir det ikke noe sak. Mm. Hvis de har drugs, mm. så blir det en sak. Ja. Det er 100% oppklaringsprosent, ja. Ikke sant? Mm. Og så da bumper man opp den statistikken, ja. Og stopper en jævla mye narkomane, ja. Som i utgangspunktet har... Det gjør ikke livet dems noe særlig bedre å få 10.000 kroner i bot og ditt, ikke sant? Hvorfor skal man gjøre det? Ja. Det er folk som allerede har det tøft nok fra før, da. Ja. Og så skal man bruke det som en sånn statistikk-booster innenfor et sånt system. Det er å jukse metall, synes jeg. Det er å jukse metall, og det er liksom å sparke de som allerede er liksom svakest i samfunnet. Ja. Vi lever i et land hvor Norge har høyeste heroin-overdose-dødsfall-rate i verden per innbygger. Det er allerede ganske vanskelig å være liksom narkoman og prøve å finne en vei ut av det, eller prøve bare det, ikke en gang ut av det, bare det å overleve. Yes. Vi har beinharde vintre, og så har vi faen med varme sommer også. Så du vinner jo faen ikke sant? Det er dritt uansett. Ja. Så skal de folka liksom bli brukt, og skal de folka liksom få det så hardt, hvis du allerede er beinhard narkoman, tror du at en eller annen reform som en eller annen politiker som ikke vet noe om det, bare sier at ja, nå skal det være sånn og sånn, og vi må slå hardere ned på ditt og natten, tror du det kommer til å forandre de folkene? De gjør jo ikke det. Nei, det er ikke det som trengs for å forandre et menneske som har et misbruk. Det er, jeg vil ha sagt, kanskje en eller annen form for omsorg og omtanke, som på en måte, ja, det er en helt annen diskusjon. Men jeg tror ikke man kan banke det ut av de.
Nei, nei. Jeg synes måten man har taklet det problemet på har vært veldig feil i veldig lenge. Så jeg jobbet, jeg hadde sånn musikkterapitilbud for halvannet år siden for uteseksjonen. Mm. Og uteseksjonen er de som på en måte patrullerer det tunge rusmiljøet i byen. Mm. De er veldig synlige på Brugata, for eksempel. Mm. Så uteseksjonen er veldig, de er liksom sånn, de er våre karer på gulvet når det kommer til liksom tunge rusmiljøer. For det er jo det som er problemet. Du må jo ha noe purk der. Ja. Fordi det kan jo bli litt rowdy til tider og sånn, og så er det bybildet, så man må ha noe, og det er det som på en måte blir dilemma da. Ja, ja. Man må ha noe, men man vil ikke ha noe som på en måte misbruker den situasjonen som de er i heller, ikke sant? Ja. Jo, jo, men du må jo også ha folk som uteseksjon da, som går ut og møter de og hilser på de. Ja. Og bare liksom sånn, hvordan går det med deg i dag, Thomas? Har, ja. har du snakket med en av saksbehandleren din? Liksom? Ja, ja, ja. Har du fulgt opp det vi snakket om sist? Ja. Du vet, hvordan går det med boligen din? Trenger du hjelp med at vi skal søke om bostøtte til deg, liksom? Mm. Fordi det er det uteseksjonen gjør. De går rundt og liksom har saker på... De følger opp ganske mange av de som er i det miljøet. Men når jeg jobbet der, hva skjer? Musikkterapitilbudet, ok, et år funker. Det året etter, hva skjer da? Ok, vi mister 4 millioner kroner. Mm. Så hvor er det uteseksjonen kutter? De kutter prosjektstøtte, ikke sant? Og det er meg, musikkterapitilbudet. Så det er... Da må det gå. Og det er jo enda et eksempel på hvordan vi tenker. Mm. Hvor skal vi kutte? Og vi kutter der, typ. Vi har ikke sett så bra resultater i forhold til det og det i år, så vi kutter der. Mm. Og det er sånn, skal vi fortsette å tenke på å stjele fra de svakeste, liksom? Det er dårlig økonomi i medmenneskelighet, vet du. Skal vi fortsatt kutte? De trenger det mest, men vi kutter der. Kidsa, de trenger steder mest, men vi kutter der. Men ledelser, toppstillinger, hvis vi klatrer opp trappa, og legger merke til hvor mye penger som blir kuttet der hvert år, veldig lite. Mm. Det er alltid nederst, på en måte. Og det er liksom sånn, det er en mentalitetsgreie som må endres på. Når det kommer til penger, liksom som velferdsstat. Ja, ok, vi er det, men hvor er det menneskelige i den velferdsstaten da, når det kommer til penger, og hvordan man bruker penger? Ja, for det er det som er, det er vanskelig å liksom å være hard i den samtalen, uten at man høres liksom suttret ut, eller klaget ut, for jeg kan anerkjenne at det norske systemet mest sannsynlig er det beste systemet i verden. Jeg har vært overalt, jeg har sett hvordan det er. Mm. Jeg ser jo at det er mye dårligere. Mm. Og det er veldig mange som har, veldig mange land har veldig mye vanskeligere økonomi, da, dårligere tilbud enn Norge har. Men samtidig så er det noe med at jeg føler det er så lett å forbedre det. Det burde være så selvsagt hvordan man liksom kan fikse de verste problemene. Yes. Annet enn at man liksom sender alle rikingene til Schweiz, liksom. Ja. Så får man de pengene ut av landet, så slipper man å tenke på det. Ja. Og det er jo ikke bare en liksom, finansinstitusjonsgreie, det er jo også en menneskelig grunntanke, personlig menneskelig grunntanke, fra liksom, barndommen av, og som et voksent menneske, hvor de da bestemmer seg for at ja, men jeg har bare 3000 millioner, jeg. Ja. Så de vil jeg gjerne ha selv. Ja. Så da er det rette kanskje for meg at fuck off, så drar jeg på en måte. At du liksom, det er der du ender opp da. At det er den verdien du har i livet på en måte. Mm. Det er bare de spennene liksom, og det er greit, spennene er viktig, men det er noen som sa en gang at hvis det i naturen hadde vært en apekatt som hadde 100 000 millioner bananer som har satt og holdt på, alle andre sulta, så har man tatt den apen og så bare, han er bare henrettet, for her er det noe virkelig gærent. Sånn skal det jo ikke være. Mm. Ikke sant? Og da helt åpenlig at her er det noe gærent, men i menneskesituasjonen så bare ser man opp til de som har på en måte made it på en måte, som gjør det samme. Han med bananer. Ja, det er han med bananer. Ja. Sitter og holder på alle bananer. Og skal ha dem etter Schweiz, spise de selv. Ikke sant? Helvete. Han skal gro flere bananer i Schweiz. Helvete. Det kan være et fett lagt konsept da. Han med bananer. Sveitiske bananer. Ja, det er ikke gøtt. Yo. Oi. Ok, så. Jeg har et spørsmål som er kjempelangt. For det krever veldig mye kontekst. Og det er det her Munch-greiene. Det er en sånn en bok, ikke sant? Med, med prosadikt. Ja. Fett. Som du har vært med på, ikke sant? Ja, stemmer det. Kan ikke du fortelle hva det er for noe annet enn at jeg leser en halv side med hva det er for noe, hvis du skjønner? Ja, ok, jeg kan gjøre den kort. Det er et uferdig Munch-dikt som alle fikk,
Og så skulle vi lese fra 1890, eller kjempegammelt, ikke sant? Yes, ja. Som han skrev i Nis. Ja. Så han var der, skrev et uferdig dikt. Den fikk vi. Og så skulle vi bli inspirert. Og så skulle vi lage hva vi ville. Typ, eller liksom vi fikk utifra vår kunstform, så skulle vi liksom bruke vår kunstform og bli inspirert, og så skulle vi lage noe ut av det. Så det var jævlig kult prosjekt å være med på. For meg så var det jævlig stort. Det var liksom sånn, jo, skal jeg være med i legacyen til Munch? Ja, ja, ja. Skal jeg være en del av liksom arven til Munch? Fordi nå er jeg i en Munch-utgivelse, ja, som skal bli solgt på Munch-museet. På museet, ja. Og vi er en del av åpningsseremonien til Munch-museet. Så det var, for meg var det veldig stort å være en del av, altså. Jeg ble spurt med blant annet Arif, noen flere skuespillere, noen dirigenter, noen journalister, en redaktør. Så han, komponisten, han fikk det diktet, og så skrev han en, det heter noe når du lager en symfoni, ja, et verk på, ja, en måte, du skriver det i noter. Jeg husker ikke hva det heter, men han lagde en sånn shit med det han fikk som inspirasjon, ja, ja. Arif skrev, jeg var sånn, jeg fikk boka, så bare, faen, jeg gleder meg til Arif, det, så Arif skriver. Ja, ja. Og så la jeg til siden til Arif, så bare fire setninger. Bro, what? Ja. Du skrev fire setninger? Så jeg bare, ja, ok, greit, hvis det var det han fikk ut av det. Og så var det en kar som måtte tegne noe. Han lagde en fin tegning eller sånt. Og så fikk jeg fikk spesifikt oppgaven, kan du lage en teaterdialog? Mm. Så jeg grindet høyet mitt veldig lenge på hva jeg skulle gjøre. Men det jeg fikk ut av det diktet var liksom sånn, her er det noe ensomhet. Han er alene og liksom beskriver bølger. Og det som var gjentagende var liksom fargene til bølgene. Mm. Og himmelen. Så jeg leste den flere ganger, så bare, bro, det her ga meg ingenting. Det her ga meg ingenting. Så jeg måtte bare lese den flere ganger, og så måtte jeg bare analysere liksom sånn, ok, men se for deg at han sitter der. Den fucking, den klippa, og ser på bølgene liksom. Og så bare, ok, se for deg at du går til en klippe da, for å se på bølger. Hva fikk deg dit? Liksom, hvorfor dro du fra leiligheten din i Nis til å sitte på den klippa der for å se på bølger? Og så bare, ok, greit. Hva kan få meg dit? Jo, sorg. Ja, ok. Jeg stikker dit, for jeg er lei meg og må tenke og sørge. Det var liksom det jeg fikk da. Og så begynte jeg å jobbe med den følelsen. Og så lagde jeg en dialog på det. Om en mann som har mistet noen. Så han står på klippen, snakker til venninna si og liksom lurer på om liksom sånn, ja, bølgene er fine, men jeg tror de blir enda finere hvis jeg hopper, liksom. Og så blir det en dialog. Så jeg lagde en veldig sånn sårbar, veldig sånn trist teaterdialog utifra det uferdige diktet. Og så måtte jeg fremføre den foran fucking direktøren til museet og bare liksom sånn eller liksom museumsfolk på åpningen av fuckings Munch. Det er en syk opplevelse da. Bro, det var, ja, man, det var vilt, man. Og det var liksom sånn, ok, shit, det er en fet jobb, men liksom som jeg innså ikke hvor stort det på en måte var da. Mm. Så det ble en sånn greie, altså. Så gikk den videoen, den gikk liksom viral i Munch-miljøet i Tyskland, i Frankfurt. Jeg fikk videoer fra Frankfurt av venner som jobber der. Så bare, jo, du er her. Og så viste de meg bilder fra, ja, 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 Munch-museet i Frankfurt, liksom. Ja. Så det var en av de tingene som jeg putte liksom høyt opp der. Som, ja, ja. Som ting jeg har gjort, kule ting jeg har gjort. Det er et utrolig fascinerende prosjekt, og liksom ofte så føler jeg det sånn, de beste sånne litt sånn artsy, kreative prosjektene, er de som har en veldig sånn god grunnidé. Ja. Og den ideen er jo liksom så spennende, den tanken, ja, på at man har noe, som noen, en kunstner som liksom basically alle vet hvem er, men han har ikke gjort det ferdig. Han har, han har hatt en tanke, han har ikke arbeidet det ferdig, og så blir det sånn, ok, men hva hadde skjedd hvis man hadde gjort det ferdig, og hva hadde skjedd hvis man hadde gjort det ferdig på mange forskjellige måter, og liksom, det er jævlig spennende. Ja. Så ja, nei, det greiene, ja, synes det er kult, altså. Ja, fordi, ok, la meg stille deg et spørsmål, du driver med tattoo. Hva hvis du skulle ha fått en sånn Ed Hardy, uferdig Ed Hardy-greie, ja, som bare liksom, en kar bare gir deg liksom sånn, jeg har en jævlig fet idé til en ryggpiece, jeg vet ikke hva, men her har du en uferdig Ed Hardy-greie. Ja, ja. Jeg liker liksom
strukturen og fargene til den uskissa, nei, til den ferdig greia, uferdig greia her. Ja. Og så bare hadde du fått den. Ja. Hvordan, hva slags, hvordan funker huet ditt når du får en sånn oppgave? Det funker sånn at det er et jævlig bra eksempel. Det er et mye bedre eksempel enn jeg kanskje tror at du skjønner at det er også. Okay. Fordi det her vil jo da være en skisse som er på en måte... Ed Hardy er jo en professor. Ja. Altså han jobber som professor på kunstskole i tillegg til å være tatuør. Nå er tatuøren han ikke lenger. Men de tingene som vi kjenner som Ed Hardy, ja, som var populært for 20 år siden, ja, er jo ting som er skapt... Før han, før det. 30 år før det igjen. Ja. Så det blir sånn, det jeg måtte gjort hadde vært å gjøre en 2024-versjon av noe som kom ut for 20 år siden, ja, men som egentlig kom ut 30 år før der igjen. Ja. Det er på en måte tre tidsaldre. Ja. Fordi den år 2005-versjonen er jo på en måte en remake av den gamle versjonen. Så det blir som å gjøre en... Remaster av en remastered album. Ja, det blir på en måte det, altså. Ja, det gjør det. Så det blir jo jævlig mange... Du har jo sykt mye muligheter, fordi du kan ta det liksom... Du kan kjøre år 2000 pakka på det, og gjøre det enda mer år 2000, sånn som kidsa gjør nå, ikke sant? Ja. Kidsa nå gjør jo... Altså, undergrunnen gjør jo år 2000 pakka i 2024, og mye bedre enn det vi gjorde. Ja, work. Men det er jo på en måte... Du har den muligheten. Ja. Ellers så kan du bypasse det helt, og så kan du bare gå tilbake til 70-tallet, og så kan du ta 70-tallets pakka til Ed Hardy. Ja. Og så kan du remastere den til 2024, som er, det er jo noe helt annet på en måte. Ja. Fordi hvis du gjør 2005-pakka, så kan du også bruke populærkulturen som er satt i. Altså det betyr du kan til og med gjøre en tatuering som er en caps. Ja. Med et Hardy-motiv på, som spiller på det motivet fra 60-tallet og capsen fra 2004, eller liksom en fuckings bukse med en panter på, ikke sant? Ja, riktig. Så du kan, det er så mange, du kan gjøre det så stort, og du kan gjøre masse layers i det på en måte da. Skjønner. Men så må man forenkle det nok til at det vanlige folk kan sette pris på det uten at det må være tatovør for å forstå det. Sånn som at noen rappere lager rap som det må være rapper for å forstå hva det egentlig, hvor avansert det egentlig er på en måte da. Og så har du den der faktoren at det liksom sånn, men det er fucking Ed Hardy jeg driver og liksom skriver på det her. Ja, altså det er en legende også, ikke sant? Ja. Du må ikke drite deg ut da. Men, ikke sant? Det er noe med det. Det lille presset som er det. Og sånn er det for deg også da. Munch, det er Munch liksom. Så. Du kan ikke komme med noen wacke greier og du bare, og folk bare, quack, quack. Det nytter ikke, det må være on point liksom. Ja, så du blir jo stresset, og du blir jo sharp, fordi du får liksom sånn layers av press på deg. Du må pressere. Men det er ikke noe som er selvsagt, fordi at stress fungerer på en måte på to måter. Eller egentlig så fungerer det på tre måter. Altså du har at man liksom bare, den her liksom helt sånn freeze-varianten, hvor man bare, du klarer ikke å deale med det i det hele tatt. Ja. Men... Stress er ofte sånn, enten så adrenalinet liksom døller ned alt, så det blir sloppy og roter til og liksom blanker ut og sånn. Ja. Eller så blir man sharpere. Ja. Og da er det sånn, hvis man er heldig og på en måte er i den situasjonen hvor at man blir litt sharpere, eller at man på en måte har trent seg opp til å bli litt sharpere, så er det jo bare bra. Ja. Men hvis man er i den kategorien hvor at når det adrenalin kommer, så bare, ja, nå vet jeg ikke helt. Er du sånn? Nei, egentlig ikke. Nei. Det som gjør at jeg virker sånn litt hjerneskadet er bare at jeg er bare litt sånn. Og så er det sånn at kjeften min opererer mye treigere enn hjernen min. Så jeg hopper over steg for å komme videre i det som foregår her. Skjønner. Og da blir det sånn at folk følger ikke, skjønner ikke hvor jeg er. Han har begynt å spole VHS-en mens den fortsatt avspiller. Ja, sånn ja. Så jeg hopper fremover i det som ditt hvor jeg vil komme. Noen ganger sånn at folk skjønner ikke hva jeg engang snakker om. Okay. Det kommer til poenget, og så gjør jeg sånn, eller hva synes du om det? Og så bare sitter de sånn, jeg vet da faen, jeg skjønner ikke hvor vi er på veien en gang. Ok, for det er sjette gir, andre gir. Ja. Skjønner. Men den er så treig, den her. Ja, jeg skjønner. Veldig treig. Men det er sånn, når man stiller ISO et spørsmål for en gang skyld, da, så er det liksom, ikke sant? Da går det lang tid før det begynner, da. Ja, men så er det alltid noe sånn der, jeg skal alltid... For det var egentlig et ganske straightforward spørsmål, som endte inn noe ganske heavy, det har de nerdere. Ja. Så det er som... Som noen jeg kjenner ville sagt, skryter av hva han kan. Ingen kan stoppe ISO når han først er i gang. Nils. Bars. Kjente du igjen denne? Ja, bro. Jeg tok en. Det er noe med det. Nei, men det er et godt eksempel. Og det, Munch-museet kunne jo gjort mer sånn tatto-greier og sånn. Det er jo en litt sånn spennende kunstform som ikke er så populærkultur-
i kunstverden. Mm. Fordi det er så vanskelig å liksom putte det noe sted. Hvordan skal man gjøre det, liksom? Ja. Så jeg har sett noe kunstnere i Italia sånn, som har hatt liksom store kunstutstillinger, og så er det liksom 5 svære tatueringer som er bare på damer, som bare står på som pidestaller. Ja. Og så prøver man liksom å snu det til at det er en kunstform, men det er så midlertidig. Så det, liksom, det er så vanskelig liksom å... Eller det er jo på menneskene for alltid. Men ja, ja. Det at menneskene er der er liksom en midlertidig situasjon, så det blir mer en sånn der... nesten som en sånn installasjon, eller... Jeg skjønner. Ja. Det er veldig vanskelig å dra det inn i kunstverden, da. Men er det veldig få tatuører som stepper inn i kunstverden som kunstnere? Liksom, ikke som tatuører, men som går fra tatuører til kunstnere, liksom? Eller? Ja, det er litt vanskelig å si. Jeg tror det er ganske mange som har lyst. Ja. Men det er også veldig mange tatuører som driver med veldig mange forskjellige ting. Ja. Mange tatuører som på en måte er flinke kunstnere. Men er det ikke ofte motsatt vei, ja? At, liksom, at du har jo. En annen kunstbakgrunn, og så ramler du inn i tattoo-livet i stedet for, holdt jeg på å si? At ja. Du har vært en graphwriter eller maler, eller hva enn, og så blir du en tatoverer i stedet for. Det kan, ja. det kan ofte være sånn, og det er jo også noe med... enkelheten i å overleve med noe du kan på en måte putte nesten i en sånn dagjobb da, ja. At du kan tjene litt spenn hele tiden, eller så kan det være kunstner og ha en utstilling i året og så tjene millioner, kanskje, men det er ikke sikkert. Nei. Hvis det går dårlig, så går det dårlig, og så har du brukt det året på det, og så bare, ok, det ble ikke noen penger det her året, eller så kan du ta litt penger hele tiden på en måte. Ikke sant. Så det er veldig fort at det blir en sånn ikke så artsy jobb, men mer en sånn produksjonsjobb nesten da. Typ hobbybasis? Ja, eller at man på en måte... altså du tatuerer noen skrifttatueringer og navnet til noen, og liksom sånne der ting. Og så er det noen tatuerer som er sånn veldig sånn, nei, jeg gjør bare de her tingene, for det er liksom min kunst. Ja. Og så er det mange som liksom gjør tattis for at de synes det er gøy, eller de synes det er fint, og kan liksom... sette pris på den interaksjonen med det å tatuere navnet til datteren til den kunden, og liksom ha det momentet sammen, og vite at det på en måte er en del av den familiehistorien for alltid og sånn da, og se den delen. Og så er det noen som bare, nei, jeg gjør ikke skrifttatuering, jeg gjør bare sleeves, bare backpieces, bare classic. Den her er morsom. Så hvis noen hadde kommet til meg med en sånn låt, og jeg bare liksom sånn, bro, det var ikke så fedt den låten her, ass. Men du vil at jeg skal rappe på den. Greit, jeg kan rappe på den. Hvis noen hadde bare gitt deg en ekstremt dårlig bilde, og bare, jeg vil ha den her, typ. Ja. Hadde du liksom sånn, hadde du i det hele tatt uttrykt at du liksom, du liker ikke ideen, i det hele tatt? Ja. Eller hadde du bare liksom, det er det du vil, let's go? Nei, jeg føler at nå om dagen så er min jobb nesten like mye å liksom... rådgi folk, og liksom hjelpe folk. Ja, du er en sånn. Ja, okay. til et sted som er det riktige stedet. Ja. Det er ikke alltid man ender der. Ja. Noen ganger så kanskje det er sånn, ok, kanskje den jobben her er for noen andre, kanskje ikke det er jeg som burde gjøre det her, kanskje du burde prate med noen andre. Sier du det da? Har du sagt det til noen før? Ja, jeg gjør det hele tiden. Ikke hele tiden, men hvis jeg føler at det ikke er riktig. Ja. Men samtidig så er jeg en sånn tatovør som har... Jeg har liksom brukt veldig mye tid på... Hvis jeg synes asiatiske tatoveringer er fett, så reiser jeg til Asia en måned, jobber der, bare lærer, kommer tilbake, og så føler jeg at jeg mestrer det. Ja. Synes sjømannstatueringer, et harde greier er kult. Ja. Reiser jeg til et studio som holder på med det i England, for eksempel. Jobber der, jeg gjør på en måte den tingen. Så jeg føler jeg kan liksom veldig mye, jeg kan litt om veldig mange ting. Ja. Så det skal være veldig sært, for jeg ikke kan liksom mestre tingen. Skjønner. Men samtidig så er det en del tatueringer som jeg ikke gjør av liksom forskjellige årsaker da. Ja. Har du noen som er liksom noen punkter hvor bare, nei, det her bare gjør jeg ikke. Ja. Liksom, har du noen sånne ting? Ja. Ja. Hakekors, for eksempel. Ja, bro, det er sant. Ikke så gira på det. Oldefaren min ble torpedert og drept av nazistene, så vi er dårlige med nazister i min familie. Okay. Ikke så gira på det. Okay. Har du fått noen som har kommet og spurt, jeg vil ha den her? Og så, er det hakekors? Nei, jeg har hatt en som har ringt og spurt om å ha 88. Og så har jeg ikke tenkt noe på det, og sagt liksom, ja, det er ikke noe problem, ditt og datten, og prøvd å finne time og sånn. Og så har han sagt sånn, ja, har du lyst til å gjøre det? Og så har jeg sagt sånn, ja. Er det SS? Og så... Hva er 88? Vi kommer dit. Ja, vi kommer. Okay. Men i hvert fall, og så har jeg liksom, fordi han er weird, så blir jeg weird. Ja. Så jeg begynner liksom, for det er ikke alle som vil gjøre det. Og ditt natten, og da har jeg liksom bare googlet, hva betyr det greiene her for noe? Og så er det da sånn,
Den åttende bokstaven er H, så da er det liksom HH for Heil Hitler. Alle. Som er liksom, det er så lang stretch, ja, at jeg hadde aldri klart å komme dit på egen hånd. Ja. Men han gjorde det weird, så jeg catchet at han gjorde det weird, så da catchet jeg det. Så jeg sa nei til å gjøre det på den, i løpet av den telefonsamtalen. Ja. Men det er sånn jeg alltid tenker på ettertid, hvor liksom viktig det er å ha den extended kunnskapen rundt det, ja, nok til å liksom catche de tingene. Skjønner. Så nå er det sånn, jeg har liksom en katalog med liksom russiske fengselstatueringer. Ja. Jeg har en del sånne ting ladet klart da. Som du vet hvis kommer til å si nei til. Så hvis folk spør om, og det hender at det skjer faktisk, og det er kanskje bare et halvt år siden noen spurte om en sånn virkelig fengselstatuering som nå om dagen liksom. Fan, hvis du drar på en resort i Egypt, det er fucking 200 russere der da. Ja. Tror du ingen av de er noen som skjønner hva den tatueringen er på etter? Liksom? Tror du kan ikke bare gjøre ting og så tenke at det finnes ikke konsekvenser fordi at du bor i Tønsberg? Liksom? Ja, men jeg så en kul tv-serie, bro. Jeg gir det på... Ja. Så det nytter ikke. Så der må jeg liksom gi litt råd da, og liksom begrense folk litt. Okay. Ja. Men så er det også ting som på en måte bare, det ser ikke bra ut. Ja. Jeg har ikke lyst til å gjøre noe som ikke ser bra ut, for at det som skjer er at du gjør det, og så går det 5 år, og så har de en dårlig tatuering. På grunn av deg. På grunn av meg. Ja. Og hva skjer i dem sin historie også? Mm. Når folk sier, hvorfor har du en dårlig tatuering? Jeg gikk det en dårlig tatuering. Jævla dårlig, ikke sant? Ja. Det at det er de som har tvinget deg gjennom, det er glemt for alltid. Ja. Folk skylder på deg. Fordi du har gjort jobben. Fordi jeg har gjort jobben. Ja. Så jeg er heller sånn litt vanskelig. Ja. Og så får jeg heller bare leve med det. Enn å sitte etterpå og være han fyren som gjør de dumme valgene, på en måte. Ja. Men tok det tid før du kom til å bli han karen? Ja, det tror jeg. Ja. Det gjør jo det, for det, jeg kom jo også fra en annen tid, ja, sånn at når jeg begynte så var det liksom ikke, det som skjer nå fantes jo ikke. Ja. Det var liksom, Korsrygg Tribal var dagligdagsmateriale, ikke sant? Det er en helt annen tid da. Og noen ting har kommet underveis. Mm. For eksempel sånn Maori-polynesiske design og sånn. Ja. Det har jo gjort masse. Ja. Fordi at det går jo hånd i hånd med tribal-tatuering. Ikke sant. Og teknikken er det samme, alt er det samme. Og så har jeg gjort masse av det, og så har det kommet til et punkt hvor noen har på en måte gjort, eller verden og internett og alt har blitt stort nok til at man begynner å forstå at det, men de folka som har det her som en kultur, for det første så er det sånn at den kulturen har jo, hvite mann kommer og liksom puler hele landet, og det første de gjør er å gjøre kultur ulovlig, ikke sant? Ja. For det vil jo ta fra menneskene kultur, for da er det jo bare savages. Mm. Hvis ikke de har noe kultur, så er de ville menn. Da bare putter de lenker og gjør slaver ut av dem. Så veldig mange sånne steder så har jo tatueringen vært ulovlig, ikke sant? For urbefolkningen, fordi de ikke skal beholde den kulturen sin. Og så sitter jeg i et studio i Larvik og gjør de tatueringene på andre hvite folk, fordi jeg har sett at The Rock har en sånn. Som på en måte, når man liksom får fylt nok liksom informasjon på det bålet der, da, og man begynner å liksom lese seg nok opp på det, og liksom folk connecter nok til at man begynner å forstå at det her er virkelig en kulturarv som jeg og vi ikke har noe med, uansett om vi synes det er kult, eller uansett om vi har lyst til å støtte det. Mm. Så da må vi spørre de da, har dere lyst til at vi skal støtte det? Mm. Nei takk, sier de. Ikke sant. Ikke gjør det, det var fint. Bare la det være. Hva dere har gjort, det vi forstår. Ja. Men fra nå, bare la det være. Ja. Så da har jeg tatt et valg og sagt, ok, det er jeg helt med på. Ja. Da er ikke det min greie. Ja. Og folk spør jo innimellom om jeg gjør sånne ting, og da sier jeg bare, nei, det gjør jeg ikke. Ja. Og noen maser mer om det, i den grad at jeg må begynne å forklare hvorfor det ikke er riktig. Ja. Men vanligvis så tar folk det bare som, ok, men da... Og noen ganger så sier folk sånn, ja, kan jeg få det her i stedet? Og så er det bare noe helt som er problemfritt på en måte da. Ja, ikke sant? Så løser det seg kjempeenkelt. Ja. Og andre ganger så drar de til noen andre og får det gjort, men da er det på en måte ikke jeg kjøper ikke liksom det argumentet at det er sånn der, ungdommen kommer til å kjøpe crack uansett om det er du som selger det eller ikke, så da er det bare å selge crack, hvis du skjønner. Jeg liksom bare sier nei takk, og så fordi hvis de gjør det et annet sted, så får det være på en måte løsningen. Ikke det at det er noe sånn kjempefane sak for meg, men jeg har liksom prøvd, i hvert fall sånn de siste 10 årene da, prøvd å liksom åpne, ja kanskje 15 da, prøvd å åpne liksom sinnet mitt til at det finnes andre kulturer, det finnes andre måter å se på ting på. Så man kan ta en ting og så kan man se på det på 100 forskjellige måter. Ja. Så jeg kan ikke bare se på det fra mitt ståsted. Når man skal gjøre på en måte en kunstform som er verdensomspennende da, så må man være åpen for at det, her er det mange... muligheter da. Ikke sant? Jeg synes fortsatt det er siden helt første gang du fortalte om den 88. Jeg er jo født i 1988.
Ja. Så for meg så gjør det ikke at jeg har vurdert å tatovere 88, men allikevel så føles det som en sånn diss mot meg at det skal bety her i Hitler, så blir jeg sånn, faen, det er jo ikke... Men jeg føler det en veldig stretch da, ikke sant? Det jo det som så rart med det, at det en sånn veldig stretch. Ja. Det jo liksom, hadde det vært de lina, ikke sant? Eller hadde det vært ja. Noe sånt nå, ja, ja, ja. På en måte? Ja. Så hadde jeg på en måte vært med på at dette her er liksom noe krenkende. Mm. Men en 88-tall, utgangspunktet, det er... Tenker jo ikke, man tenker jo ikke at det betyr det, nei, når man først det får det, liksom. Det gjør man ikke. Men jeg har en sånn, jeg har en opplevelse med akkurat det der, altså, fordi jeg tok, for noen år siden her, så tok jeg Trine Grim. Jeg vet ikke om du kjenner Trine Grim. Ja, kjære til Trine. Kjære til Trine. Hun lagde en Hanuman, en halvape-gud, halvmenneske, halvape-piece på meg her sånn. Ja. Veldig svær, drisvær. Jeg husker jeg møtte en indier som gjorde en turné med. Og så han tatueringen, og så bare sa han, yo, is that Hanuman? Og så bare sa jeg, ja, er det ikke fett, eller? Han bare, hvorfor har du det på kroppen? Så jeg bare, bro, men er det ikke fett? Han bare, ja, men... Du manifesterer noe stort når du putter noe sånt på kroppen din, liksom. Det er, ja. Det er min kultur, og så bare... Det er en gud. Ja, det er en gud. Han har en historie, men liksom sånn... Du gjør noe egentlig veldig feil ved å putte han på huden din, altså. Så jeg bare... Jo, men... Er det ikke fett? Det er, bro, Trine, hun er... Bro, hun er flink. Ser du ikke detaljer der? Ja. Så jeg bare sånn... Ja, jeg skjønner. Men... bare sånn at du vet... Og så bare ga han meg game. Bare liksom sånn der, bare putta meg på, ga meg info, liksom sånn. Jeg skjønner at, men det er liksom sånn, bro, vestlige folk, de putter, de, kulturen vår, det er som en leke for dem. Ja. Shiva, alle skal ha Shiva på ryggen. Bro, de har ikke sett en indir før, eller en hindukar, men de skal ha fucking Shiva på ryggen. Så jeg bare sånn, ja, ok, greit, jeg skjønner. Ja, jeg skjønner. Men også, det, man har jo det der i mange forskjellige grader, og det er jo ikke alltid det er så alvorlig. Ja. Og så må man jo være på en måte forsiktig med researchen, sånn at ikke man ender opp med at man ekskluderer noe, fordi liksom noen hvite Karens fra California sier at ikke det er greit, da. Ja. Hvis du skjønner, for det også finnes det jo eksempel på, hvor at, Speedy Gonzales ble cancelled, for eksempel, en tegneserie med jævla kjappe musa og sånn, ikke sant? Altså, en som spiller gitar med sånn... Han ble cancelled? Han ble cancelled i statene. Fordi han var racist? Ja, eller de hvite Karens har ment at han var racist. Fordi? Det er jo det som er problemet. Ja. De bare antok at det måtte være racist. Ja. Så da ble den cancelled. Ja. Og så ble meksikaneren bare jævla forbannet, for det er jo en kulturarv, ikke sant? Ja. Den tegneseriefiguren, det er faen det eneste tegneseriefiguren de har. Ja. Så da ble det jo på en måte sånn omvendt opprop, da, hvor at de bare, men for faen, dere kan jo ikke bare cancel... For det er jo det verste man kan... Du liksom handicap gjør et helt folkeslag... På vegne av dem så begynner du å sette dem også. Ja, men de blir jo sikkert lei seg. Har du snakket med noen, eller? Nei, hvem har du snakket med? Jeg snakket med jo andre Karen på yogasjappa, liksom. Så det, har jo, det kan jo gå så langt på en måte, ja, hvor at man begynner å gjøre valg. Og det er nesten verre når man, det er veldig sant. Når man begynner å liksom sånn, ikke engang ha noen kontakt med det miljøet. Eller liksom, det minner meg om når jeg tok Cracklab-pandaen, for jeg har jo den. For jeg jobbet jo i Death Music på den tiden, som er det Cracklab skiftet navn til. Men det første en kollega av meg sa på jobben jeg hadde da, som jeg liksom viste frem, og tatovering, og jeg må få se, og sånn, du kan ikke dra til Asia med denne her, fordi det er en hengt panda, ikke sant? Som er kjempediss til myndighetene i Kina sikkert, ja, og det er mange sånne paralleller der da, som kan være trøblete, liksom. Som sikkert egentlig ikke hadde blitt et problem, men det var gøy å, det var det første perspektivet jeg ble møtt med, det var ikke en sånn, det var fin, det var bare sånn, du kan ikke dra med den sa Asbjørn fra Møre og Romsdal, liksom. Som mener noe, som da mener noe på vegne av den kinesiske regjeringen. Hele folket. Asbjørn fra Møre og Romsdal snakker for dem. Kjære til Asbjørn. Det som er gøy er at jeg studerte i Møre og Romsdal da jeg tok den tatueringen, så var ikke så der jeg er rimelig inn på noe greier her nå. Spot on. Ok, da vi må kjøre... Let's go. Vi må kjøre vårt første faste segment. Det her er... Hva er din favoritt-tatuering? Hva er din favoritt-tatuering? På meg selv, eller på andre? Eller ja, på det er litt åpen for tolking. Ja. Ja. Ok, favoritt-tatuering...
det er litt, jeg gidder ikke å bruke meg selv som et eksempel, for nå har jeg akkurat shoutout Trine Grim og liksom Hanuman-tatueringen som jeg har. Men ok, den her er fett. Det er en tatuering som er legendarisk. Uansett, liksom, som hvertfall for oss og vår generasjon, så er det en legendarisk tatuering som dere liksom alle har sett den. Det er Dani Trejo sin tatuering. Oi, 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 oi! Hæ? Jeg fikk vite det for litt siden at det var Salma Hayek. At han ja. Hadde... Men han hadde vel en gammel som de har refreshet den, for det er en gammel fengselstatuering egentlig. Ja. Så det er Salma Hayek som er... Er det ikke det som var, liksom, han ville ha Salma Hayek på ja. Kroppen, så han tatuerte Salma Hayek? Og jeg lurer at, på om det er Freddie Negreri som har gjort den, og han har vært på podcasten tidligere. Hvem? Han tatoveren som har gjort den tatueringen. Hæ? Har du hatt han her? Ikke her, jeg har jo spilt i den i Los Angeles. Hæ? Det er ikke noe leik, det greiene her. Kødder du, eller? Det er ikke noe leik. Hva heter han? Freddie Negreri. Han er legende. Han har gjort, han har gjort filmtatueringene i Blade. Han har gjort den tribalen til Clooney i From Dusk Till Dawn. Den svære svarte tribalen han har på armen. Han har gjort filmtatueringene i den tredje Hannibal Lecter-filmen. Red Dragon, hvor han har sånn der dragetatuering på ryggen. Ja. Han er legende. Hæ? Du vet du visste hvem det var også? Ja, ja, selvfølgelig. Bro! Det er ikke noe like. Jo! Da var det bra at jeg sa den tatueringen. Helt fordi perfekt. Det var liksom sånn, den alle har sett den fucking tatueringen. Ja. Jeg så han i en episode på Baywatch. Ja. Han hadde liksom en Baywatch-statistrolle, hvor kiden hans var bølle, og Mitch Buchanan ja. Så han på stranda. Så Mitch Buchanan skulle følge han kiden hjem, og da kommer pappaen ut liksom sånn, orale! Ja. Og jeg tror kanskje det var første gang jeg så den dametatueringen, og så kom han fra Dusk Till Dawn, og så bare så var han liksom overalt. Ja, ja, ja. Nå, han har gjort sånn 300 filmer, han er overalt. Ja, han er veldig overalt. Men det som er så gøy er at han har en veldig sånn der fin historie også, som har vært litt sånn trøblete, så har han liksom kommet seg veldig bra ut av det, ja. Og så har han liksom bygd en karriere på basically bare å være seg selv da. Ja. Og så det er litt som deg, at han har liksom bare ramlet litt i det, så bare ok, men det her er det jeg gjør, og så bare ja. Ok, alle bare liker det, og så bare ja. 7 forestillinger blir til 70, og så vil ja. Akkurat den der oppskriften der da. Ja, ikke sant. Så har de bare fortsatt, ok, så nå er det jo faen meg, han må være snart 70 liksom. Han er OG nå, ass. Ja, ja. Han er super OG, ass. Jeg vet, jeg tror Salma Hayek har blitt en bestemor på den, på den kroppen, ass. 100%. Jeg tror ikke hun ser like fresh ut på kroppen, ass, nå, ass. Det er jo sånn at han spiller i Heat, den gamle Rans-filmen. Ja, Robert De Niro, Val Kilmer. Favorittfilmen til Johnny Brenna. Ja, det er også favorittfilmen min. Den er bra. Ja, topp 3 favorittfilmen min. Men der er det jo, alt er spilt inn på location, det er ikke noe studio-greier. Ja. Og der er det den scenen hvor Danny Trejo blir drept. Spoiler alert, men Danny Trejo dør i filmen. Hvis ikke du har sett filmen fra 1994, så er det kjørt nå. Ja, men, ikke sant. Men der han blir drept på et hotellrom, og da var det sånn, de bare... fjernet teppet og la nytt teppe, ikke sant? For da er det masse falsk blod og sånt som har rent gjennom teppet. Så når produksjonen er ferdig, ja. Så pusser de opp rommet, men det blodsølet er jo fortsatt på gulvet under det teppet som er limt på da. Ja. Så da begynner jo liksom fans å valfarte til det hotellet, leie det rommet, rive teppet og liksom ta selfies med den blodflekken og sånn da. Så den blodflekken til Danny Trejo, og til og med den har levd liksom et eget legendarisk liv etterpå da. Wow. Jesus. Men for å catere til, hvis det skulle være noen som er så heldige at de ikke har noen visuelle referanse på den tatueringen, ISO, ja. Hvor kan de da se den tatueringen? Vi kan se litt i bildet av den her. Ah, yeah. Han er helt rå på data, ja. Han putter bare inn et bilde her, og så kan de bare se det med en gang. Det er helt sjukt. Putter machete-kovret. Ja, vi tar det bildet i stedet. Ja. Her er machete-kovret. Nice. Eller fra Baywatch. Vet du hva? Den scenen med Mitch Buchanan, ja. Når han kommer i døra der, ja. det bildet her, så han kommer til det. Der er 2 timer med jobb da. Nei, vet du hva, det siste der. Bildet, det trenger vi ikke å ha med. Nei, kanskje ikke. Wow. Lur, det er min favoritt-tatuering. Og det er, vet du hva min favoritt-tatuering er? Ja! Din breakneck-tatuering. Jeg tipper det er din sånn på You Gotta Love It som har gjort det. Å fy faen, det er helt riktig, ass. You Gotta Love It. Han er mesteren av uferdige tatueringer. Det ja. Må bare sies. Og når jeg tenkte meg om nå, så tror jeg fortsatt at det ja. Tror jeg på. Ja. Jeg har mange venner som bare, bro, hvem har gjort en tredjedels tatueringen der da? Din sånn. Ja. Ja, ja, ja. Jeg kjenner ikke han så godt, men jeg kjenner jo Andy Boy da, som har jobbet hos ja. Han i mange år i Skippegata ja. Der, liksom. Andre har ikke sett på mange år, ass. Nei, han bor i Bergen. Ja. Han bor i Bergen. Han har vært litt frem og tilbake i det siste, men ikke så veldig mye. Men han har vært og jobbet litt hos meg også tidligere. Ja.
Men han er også en jævla legende. Hils han. Ja, skal gjøre. Eller share opp til Andy Boy. Bullshit. Ja, ja. Stop. Lenge siden. Ok, så vi må runde din favoritt, det her. Din favorittatøring. Hva var det? Det er den. Det er Breaking Bad. Ja, det var den, ja. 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 Er, men er det, det kan ikke være din all time favoritt. Ja, men det som er, jeg må jo svare på det hver episode, dette hver episode, ikke sant? Så må vi må bytte på. Skjønner. Okay. Og jeg kan jo ikke svare Danny Trejo sin, som du akkurat har dratt opp, som jeg, det er med på. Og jeg kunne jo sagt sånn Tupac sin Thug Life, men jeg har jo ingen historie bak det. Nei. Så det er jo bare kjedelig å si det. Mens når jeg gjør din breakneck, så kan jeg samtidig se at det er din sånn som har gjort det. Så jeg imponerer litt med det, og så, ikke sant? Det er ikke din sånn, det er Greg. Ja, det er Greg, ja. Det er Greg. Ja, ikke sant? Ah. Var nesten rett i studio, men feil tatuør. Yes. Men har du en sånn tatuering som du har gjort på folk, som du husker, som du ble superfornøyd med, og som du liksom putter som topp to, som du har gjort på folk? Ja. Men det er litt sånn... jeg tror det blir litt sånn som sånn, hvis du spør en graffitifyr hva er den feteste pisen du har gjort, så blir det sikkert sånn en han gjorde forrige uke. Ja. Fordi det liksom... Du har gjort, ikke sant? Kanskje jeg har gjort... 30-40 tusen tatueringer da. Ja. Så det er veldig mye av det som på en måte bare er ting, men jeg ser det og tenker på det, og hvis jeg går liksom gjennom mye av det, så er det mye av det som er, det er jævlig mye fine historier, jeg har hatt jævlig mye folk som har gått gjennom forskjellige typer dødsfall og sånn, hvor jeg føler at jeg har liksom vært en del av den prosessen da, i større og mindre grad, noen ganger i ganske stor grad, føler jeg. Jeg har hatt sånne dødsfall, jeg føler at jeg burde faen meg egentlig vært i den begravelsen type situasjoner. Jeg har hatt tatueringer som jeg har liksom... hatt i konkurranser, vunnet noen priser. Jeg hadde en som jeg hadde i en konkurranse og vant en pris for 2 uker siden, liksom. Så jeg burde jo kanskje egentlig si det da, at det er en, at det er den. Men hva med den varianten her da? Hvis det er noen som hører på, som enten har eller vet om en ISO-tatovering som du synes er jævlig fet, legg den ut på Insta, tagg ISO-podden podden, så reposter vi den. Ja. Bon. Og kanskje de får en t-skjorte hvis det er flere t-skjorter igjen. Ser dere hva jeg gjorde der? Ja, jeg fikk han til å snakke om at dere kan få ting. Thank me later. Wow. Neida. Men det blir jo litt sånn, det blir jo sånn som for deg så kan du jo, jeg kan spørre deg, hva er din favorittlåt som du har vært med på? Og så vil det kanskje ikke være den låten som er mest kjent. Nei, ikke sant. Men, og så for meg vil det ikke være nødvendigvis den tatuering som jeg har gjort, som jeg vet at folk liker. Altså, jeg har en tatuering, en ganske stor tatuering som jeg har gjort på en jente, som gikk viral på Facebook og alle ting. Og det var sånn, og den ble delt på forskjellige sånne sider, og den siste gangen jeg liksom oppdaterte meg på det, så hadde den sånn 7 millioner likes. Ja. Så det er fordelt på liksom 3-4 sånne tatuosider, men super, super viral. Hva var det? Det er bare en liksom ass-piece og en back-piece på en måte. Nei, det er lenge før det. Som bare, den bare knuste Facebook på en måte. Jo. Men jeg... Men er du mest fornøyd med den? Nei, det er jo det som er. Det er jo ikke det. For det er jo noe med at jeg skjønner at komposisjonen på en måte er riktig for en bodypiece, og så er det liksom... Så var hele rumpa og rygg? Ja, og så vet jeg at det er 70% av de som trykker like. Det er like på grunn av toeren. Ja, det er på grunn av toeren. Så jeg vet da faen, jeg har blitt litt... Jeg er litt eldre nå, så jeg har blitt en sucker for de historiene og sånn. Skjønner. Jeg liker liksom den der... den der teite tingen, da. Å være med på liksom den der vanskelige prosessen, og liksom kunne... Ja, jeg skal ikke gå i detaljer på ting da, for jeg føler jeg vil ikke utlevere noe. Skjønner. Men det er veldig mange sånne der ganske vanskelige historier, og for meg så er det sånn, jeg tar det ikke sånn kjempehardt. Det går ikke sånn veldig sånn dypt inn på meg, sånn at jeg liksom bader på det lenge. Men jeg er på en måte, jeg blir nok følelsesmessig liksom investert i det, til at jeg kan være med i prosessen. Skjønner. Så nesten som en psykolog, at du kan liksom være med på det, og liksom virkelig føle på det. Men når de drar, så kan du på en måte nullstille deg, så gå videre med livet på en måte. Skjønner. Selv om du vet at de ikke har den muligheten. Mens kona mi, som også er tatt over, hun har hatt kvelder hvor vi liksom sitter og snakker sammen, og hun er liksom fucking i tårer da. For det har vært liksom sånn der, du skulle sett, jeg gjorde portrett av den døde kona til han fyren på armen hans, og når han så det i speilene, han bare gråt, ikke sant? Og hun bare, nå begynner jeg nesten å gråte, for jeg tenker på at hun gråter. Men det er liksom sånn der, de der ekstreme følelsene, noen ganger så liksom, det henger i så lenge da, og mer for hun kanskje enn det gjør for meg. Men det er liksom den ting som jeg føler at... i min jobb, hvis du kan i det hele tatt kalle det en jobb, så er det den kanskje viktigste tingen, den der følelsen av å være med i en vanskelig prosess, og kanskje gjøre det litt enklere. Selv om kanskje ikke mye, kanskje bare litt rande, men at det liksom, ja,
man prøver å snu den forferdelige tingen til liksom noe positivt, og man liksom ofte kanskje også binder familien litt sammen, bare ok, dere tre tar den samme tingen og ditten og datten, og kanskje man føler at etterpå så liksom, ok, det, vi ble kanskje litt nærmere på grunn av at vi har stått igjennom den harde tingen sammen, og da, ja. Alt det der da. Ja. Så nå som jeg er gammel, så er det liksom det viktigste. For 15 år siden så var det grills og klokker og ditten og alt det der. Det var veldig spennende. Ja. Å ha en feit bunke med penger i lomma til enhver tid og surre det bort og sånn. Nå er jeg gammel og blakk og synes det er koselig når ting er fint. Og liksom, det er en helt annen livssituasjon da. Ja. Men det skjer, altså modenheten treffer deg og ja, kommer til folk med stort hjerte. Vi blir møtt med virkeligheten på et eller annet punkt. Altså, 100%. Da endrer det hele systemet liksom. Og så er jeg skorpion, vet du. Yo. Og da er det hardt skjell på utsida, og inni helt sånn bløtt og mushy. Oktober eller november? Nei, november. Ja. Så jeg er novemberskorpion, verste type. Verste type. Du vet, Drake er jo oktoberskorpion. Nei, faen er vi den podcasten nå. Så, Er ikke han vekten? Nei, han er skorpion. Ja. Men han er jo oktober, han er jo oktober's very own, ikke sant? Ja. Så da ser du hvordan oktoberskorpionen er. De har følelsene på utsida di. Novemberskorpionen har følelsene på innsida, da må du gjennom skalet. Ja, ok, skjønner. Ok, vi må gjøre vårt andre faste segment. Vi er nå sikkert en liten 20 minutter på overtid, vil jeg anta. Liten 46 minutter på overtid. Er det sant? Ja, så det her er nå da den lengste episoden den sesongen her, tror jeg. Yo, ok. Det er bra, det er sesongavslutning da. Ja, ja, perfekt sesong. Ja. Og nå er det straks sommeren. Folk begynner å bli klare for badesesong. Vi er klare for å gå ut og kose, ligge på stranden. Endelig går rutebussen igjen, ikke sant? Nå er det ikke snø, så da... Yes. Men da må vi kjøre vårt andre faste segment. Vi har ikke kjørt det, sant? Nei. Vi må kjøre vårt andre faste segment. Det er, fortell om en gang du holdt på å dø. Bro, jeg holdt på å dø. Er det isoboden? Er det isoboden? Fortell om en gang som du holdt på å dø. Du vet, jeg drar og tenkte på den på vei hit. Jeg var liksom, ok, har jeg hatt mange av de liksom? Jeg vet ikke om jeg har hatt mange av de i det hele tatt. Den første jeg kom på var, jeg var i Chile. Jeg besøkte bestefaren min. Jeg går ut i hagen. Nei, jeg går ut i liksom oppkjørselen hans. Han har en gammel bil som han har hatt. Som han har hatt lenge. Han driver og fikser på den. Og så ser jeg når jeg kommer ut, så han spør om jeg kan hjelpe. Jeg går, blir med han ut. Og så er bilen litt hevet. Og så sier han, kan du gå under der, gå under bilen og se om du ser noe feil eller whatever. Han ga meg en konkret greie. Bare gå under bilen og så se om det er noe som ikke er riktig, eller se om du ser noe lekkasje eller et eller annet sånt. Ja, okay, greit. Så går jeg under, og så ser jeg, ok, han har ikke brukt jekk for å heve bilen. Han har brukt fuckings treplanker. Liksom sånn en treplanke oppå en treplanke, og så en fuckings trestamme. Liksom. Så bare ser på den, så jeg går under, liksom sånn her på ryggen, og så ser jeg på siden, så ser jeg, fuckings, hva er de plankene her da? Og så sier jeg, ok, shit, det er de han bruker for å heve den jævla bilen. Ok, greit. Og så ser jeg meg rundt, og så ser jeg opp, og så ser jeg liksom sånn, jeg ser undersiden av en bil, liksom, jeg vet da faen hva jeg skal se på. Ja. Og så bare ser han, ser du ikke noe gærent? Og så ser han, bestefar, jeg vet ikke hva jeg skal se på henne. Og så sier han, ok, men se om det kommer noe lekkasje nå. Og så begynner han å liksom, så står han på panser, og så driver han og dytter bilen ned. Og så bare ser jeg bilen komme nærmere og nærmere mot meg, på en måte. Og så bare hører jeg sånn, og så ser jeg på den fuckings planka, og så bare fortsetter han. Og så bare liksom sånn, og så bare forter jeg meg ut av bilen, liksom sånn, og så i det jeg liksom gjør sånn her, jeg kommer ut, og så bare gjør jeg sånn her, bilen bare ødelegger de fucking plankene, og så bare ser jeg liksom skråget treffe bakken, og så går den opp igjen på grunn av hjulet, liksom. Så bare ser jeg på bestefar, så ser jeg mamma kommer ut av liksom, huset, så ser jeg, og så han kan ikke norsk, ikke sant? Men jeg ser på mamma, så bare, hei, han idioten her prøvde å drepe meg. Og så mamma var sånn, pappa, hva er det du gjør? Og så, han skulle hjelpe meg under bilen, og så bla bla bla, så jeg bare, hold. Og så bare gikk jeg. Og så bare ser jeg tilbake, så går jeg ut i bilen, og så etterpå så bare går jeg tilbake, så bare, bro, jeg hadde dødd. Ja. Jeg hadde dødd, jeg hadde 2 tonn på meg, bro, ja. Det er ferdig.
Wow. Så det, er, det, det var den jeg kom på veien hit. Wow. Så var det liksom sånn, ok, der kunne jeg faktisk da død. Ja, den er faen meg heftig, ass. Den er heftig. Den var litt ekkel. Men jeg har ikke noe Kenneth Ingebretsen dødshistorier, holdt jeg på å si. Nei, død opplevelse. Men det er kanskje like greit. Det, ja. Hvis dere vil ha det, så kan dere gå tilbake til Kenneth Ingebretsen-episoden. Da finner dere det. Og hvis dere vil ha en god, på en måte, visuell illustrasjon av hvordan det var å ligge under den bilen, så se enten hvis du hører på dette på Spotify, så klikk inn på selve episodebildet, for da får du opp videoen i stedet for. Eller hoppe inn på YouTube og se der. Så for det her kikker skuespiller talent inn, ikke sant? Ja, okay. Altså, her ser vi jo da en berømt norsk skuespiller i faen meg aksjon. Få sendt en Oscar-nominasjon den retningen der, da. Nei, den er fin. Nei, på den høydaren så gir vi oss for i dag. Takk for at dere har vært med denne sesongen. Vi ses neste sesong. Nå blir det en liten sommerferie. Kanskje det blir en liveshow eller hva enn. Dette har jeg spilt inn så lenge før at det er umulig å si. Men isopodden.no er stedet du finner informasjon. Eller på Instagram, eller TikTok, eller ditten og datten. Takk for at du ville være med på Norges beste podcast, Fella. Det var... Takk for invite. Det var en av mine beste episoder i år, tror jeg. Ja, jeg vil bare slenge noe på slutten her. Ja, det er klart du skal få lov til. Ja. Jeg skal ikke kjøre noe sånn konkret anbefaling i denne episoden her, men jeg vil bare si at hvis man har litt sånn misofoni og reagerer litt på lyder og sånn, sånn som jeg kan gjøre av og til, og jeg vet at min beste venn gjør, så er det... Altså, Sharat YLTV Marius, men det bordet her knirker noe jævlig, og de stolene er et helvete. Det er ikke vår feil. Kanskje det blir bedre neste sesong. Så det Roy sier da, Roy sier, kan dere ikke vipse oss noen penger da? Så vi kan få kjøpt et ordentlig bord og noen stoler og noen greier. Så slipper vi å gå til Schibsted, og slipper å gå til sånne der Podme og Podimo, eller hva det er. Jeg vet ikke hva det heter alt sammen. Kjøp merch av Laterator, eller Oslo Suger, kjøp noen merch og noen greier. Jesus. Ja, takk for alt, folkens. Later. Wow. Perfekt, jeg har tenkt på det også. Vi snakket om det her om dagen, at bordet knirker så mye. Så tenkte jeg at det har ikke knirket så mye. Men hver gang jeg gjør sånn, så bare Og mikrofonen står her. Så du vet alle som hører på får den rent inn i øra. Og så har jeg en jævla dårlig skulder, så jeg må liksom strekke den ut litt innimellom og sånn. Så det, ja, fucking hell. Jeg tror ikke jeg hadde lagt merke til det eller tenkt på det. Nå har jeg sett på episoden deres. Nei, men han er jo teknisk vidunder, ikke sant? Han sitter der og bare, jeg hører at det er en bil som kjører i bakgrunnen på rådhusplassen som snur nå. Det sitter fire mennesker i bilen. Jeg hører den gå hardt på tomgang. Ikke sant? Så det er jo for vår som vanlig, så skjønner jo ikke vi det. Men jeg kan jo forstå det på en måte da.